er lovlig satt. Det foreligger tre permisjonssøknader fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe om permisjon for representanten Sonja Mandt i dagene 19. og 20. januar for å delta i Nordisk Råds budsjettseminar i København. Fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe om sykepermisjon for representanten Tove Karoline Knudsen fra og med 19. januar og inntil videre. Og fra representanten Tord Lien om foreldrepermisjon i tida fra og med 23. januar til og med 13. april. De søknadene foreslås behandlet straks og innvilget, det anses vedtatt. Fra henholdsvis første og andre vararepresentant for Troms fylke, Bjørn Inge Mo og Hilde Anita Nyvold, foreligger søknaden om å bli fritatt for å møte under representanten Tove Karoline Knudsens permisjon, begge på grunn av sykdom. Følgende vararepresentanter foreslås innkalt for å møte i permisjonssida slik. For Troms fylke Viggo Fossum, 19.1. og inntil videre. For Sør-Trøndelag fylke Siv Aida Rui Skattem fra 25.1. til 12.4. Og for Vestfold fylke Heidi Ørnlo 19.1. Det anses vedtatt. Viggo Fossum og Heidi Ørnlo til stede og vil ta sete. Representanten Arne Sortevik vil fremsette et representantforslag. Arne Sortevik. Takk, president. På vegne av representantene Bård Hoksrud, Jan Henrik Fredriksen, Ingebjørg Godskesen, Harald T. Nesvik, Åge Starheim og meg selv, har jeg fornøyelsen av å sette frem forslag om finansieringsplan og organisatorisk opprydning etter naturkatastrofene i 2011 og i 2012. Takk. Takk, og forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 46. Det sak 1 og interpellasjon fra representanten Frank Bakke-Jensen til Miljø- og utviklingsministeren. I en pressemelding fra Klima- og forurensningsdirektoratet Kliff av 30. november i år kan man i overskriften lese at fiskeoppdrettere mangler miljøkunnskap. I pressemeldingen listet opp en rekke forventninger fra Kliff til oppdretterne. Blant annet skal de utarbeide kriterier for akseptabel forurensing av anleggets resipient i risikovurderingen og sette konkrete målbare miljømål for påvirkning av resipienten. Samme dag konkluderer en arbeidsgruppe nedsatt av Miljøverndepartementet og Fiskeri- og kystdepartementet med at mål satt i dagens lovgivning gir tilfredsstillende resultater og at det ikke finnes tegn til målbare endringer i næringssaltkonsentrasjon på de lokasjoner de har målt. Synes statsråden slike sprikende uttalelser er godt egnet til faktabasert forvaltning av en så viktig næring som havbruk, og er slike prosesser egnet til å gi politikere et godt faktagrunnlag for vedtak? Og første taler er interpellanten, representanten Frank Bakke-Jensen. Bakke-Jensen, vær så god. Takk skal du ha, president. Havbruksnæringen er en av de viktigste eksportnæringene vi har, og tross en vanskelig finanssituasjon der ute, og dermed dårligere priser for produktene, så har den klart seg rimelig bra når man tar hensyn til eksportinntektene og lønnsomheten. Dette sier oss at målt mot historien så har næringen utviklet seg i positiv retning. Den fremstår som en mer moderne, kunnskapsbasert og markedstilpasset næring enn tidligere. Det er også en næring som har jobbet hardt med miljøutfordringer. Den har store prosjekt på det med sykdom, den har jobbet med lakselus, og den har tatt store prosjekt på det med rømming. Og president, tross enkelte tilbakeslag, så ser man klare tegn på at situasjonen blir stadig bedre. Næringens påvirkning på villaksen er også et komplisert tema som det jobbes seriøst med. Villaksen i seg selv er et komplisert spørsmål, og den store havbruksnæringen kompliserer dette bildet ytterligere. Felles for alle problemstillingen er at man må bygge arbeidet på fakta. Bare en kunnskapsdrevet utvikling vil gi et ønsket resultat. En følge av næringens vekst og suksess er at næringen nå arbeider i et skarpere søkelys både fra det offentlige og fra media. En annen er at næringens størrelse og raske vekst gjør at den setter betydelige spor etter seg. Høyre er helt enig i at det er riktig og viktig at man fra politisk hold stiller strenge miljøkrav til næringen. Dette bør også i den grad det har vært uklart poengteres at det er viktig at næringen har klare politiske vedtatte mål å forholde seg til. Bakgrunnen for denne interpellasjonen er derfor todelt, president. Det som konkret utløste den er overskriften vi kunne lese i media i november 2011. I pressemelding fra Klima- og forurensningsdirektoratet kan man i overskriften lese at fiskeoppdretterne mangler miljøkunnskap. Kliff har vært på en inspeksjonsrunde til et utvalg oppdrettere og mener at alt ikke er slik de forventer å finne det. I pressemeldingen listes opp en rekke forventninger fra Kliff til oppdretterne. Blant annet skal de utarbeide kriterier for akseptabel forurensning av anleggets resipient i risikovurderingene.
og det skal settes konkrete målbare miljømål for påvirkning av resipienten. Her stiller jeg følgende spørsmål til statsråden. Vil det ikke være riktigere at Klif på oppdrag fra ansvarlig politisk myndighet utarbeider klare krav for hva som er akseptabel forurensning? Og president, vil ikke det være mer troverdig at Klif i forhold til vedtatt regelverk setter konkrete målbare miljømål for påvirkning av resipienten? I Høyre tror vi det er riktig og viktig at man er tydelig fra det offentlige på hvilke krav som stilles. Det er også for oss som er kjent med næringen lett å skyte ned påstander som at fiskeoppdrettere mangler miljøkunnskap, når de er så vagt fundert som i denne rapporten. Jeg kan faktisk med patos hevde at dette ikke stemmer, og få kan gi meg feil. Pressemeldingen egner seg altså dårlig til det de burde være ment til, og opplyse og være et viktig innspill i debatten om næringens miljøpåvirkning. Det må derfor, president, være lov å stille spørsmål om hvorfor en statlig etat må bruke slike virkemidler for å prøve å skaffe seg en stemme i debatten. For samme dag konkluderer en arbeidsgruppe som er nedsatt av Miljøverndepartementet og Fiskeri- og Kystdepartementet med at mål satt i dagens lovgivning gir tilfredsstillende resultater, og at det ikke finnes tegn til målbare endringer i næringssaltkonsentrasjonen på de lokasjoner de har målt. Vel er det her et begrenset antall anlegg, vel er det fra et lite område, og vel er det bare ned til en viss dybde. Men, president, dette er en av de første undersøkelser som med troverdighet kan si noe om det her. Dette er man tilfører, som denne rapporten, debatten kunnskap, og pressemeldingen fra Klif står plutselig i et litt underlig lys. Merk det jeg tidligere sa om faktabasert og en kunnskapsdrevet prosess. Når forskjellige etater og direktorater sår tvil om målte verdier, tradisjonelle metoder eller vedtatte måls egnethet og troverdighet, så blir det problematisk for samfunnet rundt å forholde seg til de her tallene. Dette, president, er den andre motivasjonen for denne interpellasjonen. For oss som skal gjøre politiske vedtak, er det komplett umulig å forholde seg til offentlige etater som driver sitt informasjonsarbeid etter malen til Klif. Det kan virke som at man av og til har en konkurranse om hvem som skal skyte hardest og knuse mest. Vi har fra det siste år flere eksempler på harde debatter mellom forskjellige statlige fagdirektorater, og i Høyre er vi veldig glad i debatter. Men det må være lov å se på bakgrunn. En stund så kunne det se ut som at det hadde brutt ut åpen strid mellom Direktoratet for naturforvaltning og Havforskningsinstituttet. Der opplevde vi den morsomheten at en forsker kunne være engasjert i et lakseråd finansiert av Direktoratet for naturforvaltning, der man stilte seg kritisk både til metode og tall, som den samme personen måtte stille seg bak når hovedarbeidsgiveren Havforskningsinstituttet presenterte sitt syn på saken dagen etter. Lite egnet til å skape troverdighet for fakta. Fiskeridirektoratet presenterte tall for avlusning av oppdrettslaks som viste en klar og gledelig forbedret situasjon. Dette var midt i en opphetet debatt om temaet. Og opplevde dagen etter å bli skutt ned av Mattilsynet. Mattilsynet stilte seg tvilende til at tellemetoden holdt ønsket standard. Dette ble et eksempel på veldig dårlig timing. Diskusjonen rundt og valg av metode bør være avklart lenge før. All den tid i hel næring, miljøverninteressene og det politiske miljøet var enige at de resultatene som kom av tellingen skulle si noe om den videre utviklingen for næringen. Hvordan skal egentlig vi som politikere forholde oss til sånne prosesser? Og det viktigste, hvordan skal næringen forholde seg til sånne prosesser? Statsråd Solheim og statsråd Berg-Hansen arrangerte i fjor et seminar der de hadde satt seg som mål å rette opp en del av disse problemene. Jeg må få lov å spørre statsråden om han mener at man har lyktes med det, sett i lys av hva Klif presterer i sin pressemelding. Så til villaksen. Hvordan er så situasjonen for villaksen? Det er i enkelte miljøer nå en opplest sannhet at problemene til villaksen i stor grad skyldes negativ påvirkning fra oppdrettsnæringen. Er dette riktig? Har vi kunnskap nok om villaksen til å konkludere slik? Nei, sier veldig mange. Og da blir min bekymring, president, at vår forvaltning av denne kanskje ikke er god nok. Min bekymring er at slakke politiske tømmer skal forverre situasjonen også for villaksen. Det må være mulig å bruke statlige institusjoner på en slik måte at kunnskapen de formidler får større troverdighet enn i dag. Dette både av hensyn til vill og oppdrettet laks. Høyre ønsker en næring med en troverdig miljøprofil. Dette vet de at også næringen selv ser på som en viktig verdi. Da må det også være en sentral oppgave for ansvarlig politisk myndighet å tilføre debatten den troverdigheten som kreves for å nå dette målet. Vi opplever ikke at det er sånn i dag. Høyre ønsker også at villaksstammene skal ha så gode vilkår som mulig. Da gjelder samme regel. Troverdighet, troverdig behandling av faktabasert kunnskap gir den beste debatten og de riktige politiske vedtakene. Dette skylder vi både laks, næringsliv og samfunnet for øvrig. Og president, fra Høyre mener vi helt klart at det er et politisk ansvar å sørge for at vi får en troverdig debatt.
Da neste taler statsråd Erik Solheim. Statsråd Solheim, vær så god. President, interpellanten stiller et veldig direkte spørsmål og trekker så opp et mye bredere bakteppe, og jeg må nok si at jeg synes det er det bredere bakteppet som er det mest interessante, men la meg først svare på det direkte spørsmålet. Og svaret på det er i ett ord, nei. Det er ingen motsetning mellom resultatene av den tilsynsaksjonen som Klima- og forurensningsdirektoratet la fram, og rapporten fra ekspertutvalget om overgjødsling. Og grunnen til at det ikke er noen motsetning mellom dem, er at det er to helt forskjellige temaer de tar opp. Tilsynsaksjonen vurderte ikke størrelsen på utslippene fra de enkelte anleggene eller miljøeffekten av dem. Tilsynet rettet seg mot oppdretternes styringssystem og etterlevelse av krav til internkontroll. Aksjonen viste at mange oppdrettere må styrke sin kunnskap om miljøeffekten av virksomheten i samsvar med regelverket. Og det er nå dialog mellom fylkesmennene, Klima- og forurensningsdirektoratet og næringen om dette. Og det å si at oppdrettere ikke har god nok kunnskap på dette, er selvsagt ikke det samme som å si at alle oppdrettere ikke har god nok kunnskap på det. Jeg antar at Bakke Jensen heller ikke mener at samtlige oppdrettere i Norge har god nok miljøkunnskap, og at derfor kan fort bli enig om at det gjelder å styrke miljøkunnskapen hos de som ikke har god nok miljøkunnskap. Rapporten om overgjødsling har på sin side gitt oss mer kunnskap om effekter av næringsutslipp fra oppdrettsvirksomheten, men peker samtidig på kunnskapshull. Så det er altså ingen motsetning mellom tilsynsaksjonen og overgjødslingsrapporten, simpelthen, fordi det tar opp to forskjellige spørsmål. Og så, før jeg kommer til selve oppdrettsnæringen, så vil jeg advare Bakke Jensen og Høyre på et viktig punkt. Det er gjentatte ganger krav fra Stortinget om at jeg eller regjeringen skal skape ett faglig syn på viktige områder i Norge. Jeg ber Stortinget tenke gjennom hvor farlig det er. Vi skal altså sitte i regjeringen og sikre at alle statlige eksperter på ulike områder kommer fram til ett omforent syn. Det synet skal legges fram for Stortinget og offentligheten. De som virkelig vil tape på dette er jo ikke regjeringen, for vi vil få alle de ulike faglige innspillene. De som vil tape på dette er jo Stortinget, opinionen og ikke minst opposisjonen, som da bare vil få tilgang til ett faglig syn, i stedet for ulike faglige syn som bryner seg på hverandre. Jeg tror nesten alle innser at det er sjelden det er et riktig faglig syn i en sak, og at det ikke er en fordel å få fram flere. Derfor har jeg gitt en veldig klar instruks til Klima- og forurensningsdirektoratet, Direktorat for naturforvaltning, NORAD, Riksantikvaren, alle de institusjoner som er under meg. Legg fram etter beste evne deres faglige vurdering, også om jeg skulle være uenig i den. Riksantikvaren har gått så langt som å si at han er uenig, kritisk til regjeringens politikk på områder. Og hvis Stortinget virkelig ønsker dette vekk, og ønsker ett faglig syn framlagt, og det vil da være identisk med statsråden selvsagt, så tror jeg man er på veldig, veldig farlige veier. Og som sagt, de som vil tape mest er ikke regjeringen, men den frie debatt og meningsytring. Og her må også Høyre være litt prinsipielle, ikke bare hoppe rundt som populister. Da for eksempel helsedirektøren og utdanningsdirektøren gikk ut og sa at utover deres faglige syn så ville det være en fordel med store kommuner i Norge, så tok det 10 sekunder før Høyre var i media og hyllet dette kloke, fornuftige utspillet, som vel alle kan si ligger litt i utkanten av helsedirektørens og utdanningsdirektørens opplagte faglige kompetanse. Var det ikke en fordel at det belyste debatten, eller burde de hatt munnkurv på dette området? Vær så snill å skape litt prinsipielle avklaringer på dette punktet, ellers så får vi problemer med styringssystemet, og for å gjenta poenget, det er altså ikke regjeringen som vil tape på dette, men den offentlige debatt og opposisjonen allermest. Så til det bredere bakteppet som Bakke Jensen trekker opp, og som er veldig, veldig viktig. Jeg er enig, oppdrettsnæringen er en stor og viktig næring i Norge, rundt 20 000 sysselsatte, ikke minst næringsliv i distriktene, og ikke minst næringsliv i områder som ellers er blant de mer næringsfattige i Norge. Oppdrett og havbruk er også merkevare for Norge. Husker jeg var i Sør-Frankrike en gang, og når det var spagetti norvegien, så var det spagetti med norsk laks. Når det var pizza norvegien, så var det pizza med norsk laks. Så det er få på matområdet, neppe noen annen norsk merkevare som er på linje med laks. Så dette er viktig for norsk profilering og for arbeidsliv og sysselsetting i Norge, og også for inntektsskaping. Det er også næring, så der er jeg også enig med Bakke Jensen, som har gjort vesentlige framskritt.
Et opplagt eksempel er bruken av antibiotika, som har gått dramatisk ned i forhold til hva den var på den høydepunktet på 1980-tallet. Men samtidig er det en næring hvor du fortsatt oftere enn en del andre næringer finner unnskyldninger for ikke å gjøre noe med et problem, framfor en resolutt vilje til å gjøre noe med det. Jeg har utfordret næringen mange ganger og gjentar det her. Ta den samme innstilling som industrien kom til en gang på 1970-tallet. Da var det en sterk folkeopinion som presset industrien til å ta miljøproblemene på alvor. Det var et storting og regjering som, og internasjonalt som regulerte industrien. Og industrien sluttet å finne unnskyldning for hvorfor man ikke skulle gjøre noe med industriforurensningen, men brukte sin kreative evne og skaperkraft og ufattelige momentum som ligger i industrien til å løse problemene. Og realiteten er at i dag er ikke industriforurensning noe problem å snakke om i den vestlige delen av verden, på grunn av den kombinasjonen av opinion, statlig regulering og skaperkraften og energien som ligger i næringen selv. Dette bør være rettesnoren også for oppdrettsnæringen, å bruke tid og krefter ikke på å finne en professor et eller annet sted i verden som kan så tvil om at det er reelle miljøproblemer som er i næringen, men å ta fatt i miljøproblemene og løse dem ett for ett. Og heldigvis er det mange aktører i bransjen som selv har denne innstillingen. Jeg møtte for to dager siden Marine Harvest, største norske oppdrettsselskapet, jeg tror det er største oppdrettsselskapet i verden, og i samtalen med dem er et uttrykk for akkurat dette, et selskap som ønsker å finne tekniske løsninger og ta tak i miljøproblemene og løse dem, ikke finne grunner til hvorfor man må sitte stille og vente. Og jeg ber om Stortingets drahjelp i å legge det presset på næringen som gjør at de løser problemene. Og da er det tre spørsmål som må løses, sånn som det står i dag. Det kan selvfølgelig komme andre miljøproblemer i fremtiden. Det er lakselus, det er rømming, og det er de umiddelbare utslippene fra anleggene. Mange av disse spørsmålene vil kunne løses, for eksempel ved lukkede anlegg i sjø. Det vil ta tid å utvikle dem, men næringen er i ferd med å se på, for eksempel er Marine Harvest inne på å se på, man kan komme et godt stykke lenger i utviklingen av fisken i lukkede anlegg, for så etterpå å sette den ut, og det vil ha betydning for rømmingsfaren, for eksempel. Så det er dette presset for disse teknologiske løsningene jeg er ute etter. Hovedproblemet er lakselus og rømming. Forekomsten av lakselus i norske elver er bekymringsfull. Det er smitte fra oppdrettsanleggene. Det er en nedgang i lakselus i anleggene i prosent av massen. Men så lenge du har fått en stadig større biomasse i anleggene, så øker det selvsagt faren for at villaks og ørret blir smittet fra anleggene. Her er det satt i gang en rekke tiltak i samarbeid med næringen selv, blant annet ny lakselusforskrift, samordnet lusebehandling, zoner for samordnet brakklegging, forskning på steril fisk og en rekke andre tiltak som kan bidra til å få ned lakselusproblemet. Det andre store problemet er rømming. Det er et betydelig innslag av rømt oppdrettslaks i norske elver. Det kan bidra til en genetisk degenerering av laksestammene, og vi ønsker å bekjempe det. Og igjen, mange aktører i næringen selv sier at ja, dette er et problem som vi vil være med å bekjempe. Mange aktører i næringen er selvfølgelig også flaue over de svære rømmingene som vi har sett det siste året, som ikke hører noe steds hjemme. Det er brukt for en sikkerhetskultur i denne næringen, som man har i en del andre næringer, så vil selvsagt denne typen store rømminger være til å unngå. Men det er altså det å ta tak i problemene og løse dem som er veien fremover, ikke å finne grunner til hvorfor man ikke bør gjøre det. Til slutt om næringssalter, som er det Bakke Jensen spør om. Det er betydelig utslipp av næringssalter fra oppdrettsanlegg. Det er fortsatt ingen klar enighet om hvor stort dette problemet er, altså hvor høyt opp i vannmassene man kan finne næringssaltene. Men et middelstort norsk oppdrettsanlegg har utslipp av næringssalter tilsvarende en by på ca. 50 000 innbyggere. Og det er en urimelighet å påføre vesentlige kostnader for alle andre næringer for å redusere utslippet av næringssalter, samtidig som oppdrettsnæringen ikke tar tak i problemet på samme måten. Oppdrettsnæringen har større utslipp av næringssalter enn landbasert industri og kommunale avløp til sammen. Og for å avslutte med å svare på Bakke Jensens spørsmål, det vi er ute etter er en lik regulering av alle utslipp.
slik at du ikke får en særbehandling av noen type utslipp, men en lik regulering av alle utslipp av næringssalter til sjø, enten de kommer fra landbruk, fra kloakk, fra annen næringsvirksomhet eller fra oppdrettsnæringen. Frank Bakke-Jensen, vær så god. Så da, president. Statsråden har en egen evne til å vri ting når han møter oss i debatt. Vri ting og etterlyse at Høyre skal være mer prinsipiell i debatten. Den store feilen han gjør denne gangen, det er jo at han beskylder oss for å gjøre det vi beskylder han for å gjøre. Av og til så får man lyst, eller litt sånn i forhold til interpellasjonsdebatten, man kunne tenkt seg 10 minutter til, så har man kunne holdt hele innlegget på nytt igjen, og så åpnet med å be statsråden høre etter. For at nå kan statsråden lite, har hørt lite av det jeg sa, president. Det store problemet, som jeg nevnte her, det er måten man kommuniserer fakta på. Og det som er problemet, det jeg påpeker det samme problemet som statsråden påpeker, president. Jeg sier at hvis man ikke er nøye med hvordan de statlige etatene legger frem fakta, så dreper man noen av stemmene i debatten. Og da får man ikke det mangfoldige av meninger som både Høyre og statsråden etterlyser, og som både Høyre og statsråden mener er viktig. Når man har statlige etater som bruker denne typen metoder i sin kommunikasjon, som den pressemeldingen fra Cliff, som overhodet ikke er ryddig i forhold til fakta, så hindrer man de mange stemmene i debatten, og man hindrer altså å få en faktabasert debatt. Sånn at statsråden har tegnet et bilde av hvordan det egentlig bør være, som er veldig likt det Høyre ønsker. Han evner bare ikke, president, evner bare ikke å få det til. Så til en del av de spørsmålene han hoppet over, i mitt innlegg. Når Cliff mener at næringen skal utarbeide klare krav til miljøpåvirkning, klare krav til akseptabel forurensing, så spurte jeg, er det ikke riktigere at det er Cliff som utarbeider denne typen krav? Skal det være sånn at hver enkelt aktør skal synse om hva som er akseptabel miljøpåvirkning? Og i forhold til vedtatt regelverk, er ikke det riktigere at Cliff, i motsetning til aktørene, setter konkrete målbare miljømål for påvirkning av resipienten. Og så, president, stilte jeg spørsmålet. Hvorfor må en statlig etat bruke virkemidler som pressemeldinger fra Cliff for å nå frem i debatten? Er ikke det et bilde på at denne debatten er litt skjev? Er ikke det et bilde på at vi ikke får frem stemmene sånn som vi vil ha stemmene i debatten? Jeg tror at statsråden og Høyre har de samme målene. Og jeg ser at statsråden og Høyre tegner opp de samme ønskene for hvordan debatten bør være. Det er, president, min ærlig og oppriktige mening at statsråden har litt å gå for å skape det klimaet som gjør at vi får frem de gode meningene, får frem den faktabaserte kunnskapen for den gode debatten. Statsråd Erik Solheim, vær så god. President, jeg er jo glad for å høre at Høyre og jeg har samme oppfatning på dette området, nemlig at man skal tillate, og ikke bare tillate, men oppmuntre ulike faglige etater i staten til å komme fram med sin beste faglige vurdering. Så må politikerne, det vil si regjeringen og Stortinget, selvfølgelig gjøre de overordnete valgene om hva av dette man ønsker å legge vekt på. Jeg er glad for å høre det. Men det har vært så mange eksempler på at Høyre går ut i frontalangrep på de statlige etatene som gjør det når man ikke liker det man hører, men er kjempeglad for statlige etater som gjør det når man liker det man hører, at jeg fortsetter tillater meg å etterlyse en viss prinsipiell holdning her. Fordi det å prinsipielt ønske velkommen uttalelse man er enig i, men vil sette munnkur på uttalelse man ikke er enig i, det er for meg ikke et prinsipp. Og hvis jeg kan nevne eksempler utover det jeg hørte her nå, så har det altså vært Direktoratet for naturforvaltning som har kommet med uttalelser som man ikke har mislikt. Da har det vært krav om at jeg skulle komme med munnkurv. Det var kanskje Fremskrittspartiet, ikke Høyre, men man likte ting Riksantikvaren, ikke likte ting Riksantikvaren sa. Da var det at det skulle settes munnkurv på Riksantikvaren. Men når Riksantikvaren kritiserer regjeringen for ikke nok penger til kulturminnevernet, det er selvsagt en uttalelse som man liker å høre, og derfor er det viktig og riktig at Riksantikvaren kommer med. Og det må være en viss grad av prinsipiell holdning til dette, hvis det skal fungere.
Og jeg gjentar at det min oppfatning riktig, men det jo delte meninger om det mange steder i statsapparatet, det at de faglige etatene bør ha handlefrihet for å legge fram sitt syn, for det beriker offentlig debatt og gjør det det sikrer mot at vi gjør feil. Jo mer du ensretter den faglige debatten, jo mer det ett offisielt syn, jo større sjanse det for å gjøre feil. Så, men hvis vi enige om dette, så håper jeg at vi for ettertida da vil også få positive uttalelser fra Høyre når de faglige etatene kommer med synspunkter, også hvis det skulle være ting som ikke akkurat på det tidspunktet passer inn i Høyres kram. Så skjønner jeg at det en viss kritikk at det sendt ut en pressemelding, kan selvfølgelig alltid diskutere ordlyden i en pressemelding, men hvis ikke de offentlige etatene skal kunne sette under pressemelding, så vil du heller ikke kunne offentlig komme ut med sitt syn. Og man ser det for en viktig del av offentligheten at de kommer ut med det synet. Noen ganger vil de komme ut med det i rapporter som går den interne veien, men andre ganger må de delta i offentlig debatt, for eksempel gjennom pressemelding. Ikke i debatt altså i betydningen munnhuggeri, men å legge fram på beste måte sitt faglige syn for vurdering for storting, regjering og allmennheten. Til slutt si at ja, vi ønsker det Bakke Jensen sier, nemlig en regulering av utslippene og målbare miljøkrav til næringen og til andre aktører som slipper ut næringssalter er en viktig vei framover. Da neste taler, representanten Ingrid Heggø, deretter representanten Oskar J. Grimstad. Heggø, vær så god. Gode president. Oppdrettslaksen, det det nærmeste Norge kommer en merkevare. Og det en tid siden oppdrettseventyret startet, det faktisk over 40 år siden de første norske pionerene lykkes med å sette ut det første laksesmolta i merdene. Oppdrett, det viktig nede for Norge, og det bidrar både til eksportinntekter, aktivitet og sysselsetting. Oppdrett er heller ikke en liten næring lenger, som ministeren også var inne på. For hver dag så eksporteres det 10 millioner måltid, det en alvorlig mengde. Samtidig som vi lager gode rammevilkår også for denne næringen, så må vi ha med oss miljøaspektet oppi det. Alle oppdrettsanlegg har krav om regelmessige miljøundersøkelser under anlegget, og oppdretterne skal i tillegg foreta en risikovurdering av hvordan virksomheten påvirker miljøet rundt anlegget. Det disse kravene Cliff sin tilsynsaksjon viste at oppdretteren ikke hadde fylt godt nok opp. Miljøvernministeren viste til at tilsynsaksjonen og overgjødslingsrapporten omhandler ulike problemstillinger, og at resultatet av disse på ingen måte slår hverandre helt, sånn som jeg oppfatter det. Og den oppfatningen den har jeg også av disse rapportene. Men jeg svært nøyd med at Fiskeri- og kystdepartementet arbeider med rekke tiltak, blant annet ny lakselusforskrift, samordnet lakselusbehandling, zone for brakklegging og utsetting av fisk. Makstall antall fisk i merda er et annet tiltak, og vi har ikke gått inn på produksjonsauke undertek i Troms og Finnmark på grunn av lakselusproblematikken. Dette er bra, men sannsynligvis ikke nok. Arbeiderpartifraksjonen var i Ålesund i forrige veke og besøkte rekke spennende bedrifter og foretak. En av dem drev med forskning, blant annet på laksesjukdommer, og det lykkes. Det viste til gode resultat. Og det er også nylig iverksett et nytt stort prosjekt, finansiert av Forskningsrådet, som skal forsterke kunnskapen om hvordan rømte oppdrettslaks påvirker villaksen. Dette er viktig forskning. Så jeg er sammen med interpellanten i at det avgjør en viktig at både næringen og myndighetene jobber videre for å sikre at denne viktige næringen for Norge forvaltes på en kunnskapsbasert og bærekraftig måte. Interpellanten sa at Høyre mente det både viktig og riktig å stille strengere miljøkrav til næringen. Men konkret, hva er Høyres løsning på utfordringene i havbruksnæringen? Det klarte jeg ikke helt å oppfatte. Det være seg lakselus eller tiltak mot lakselusrømming eller annet. Er en for eller mot landanlegg? Er en for eller mot produksjonsauke? Er en for eller mot prinsippet om at forurenser betaler også på dette feltet, eller for eller mot at næringen selv skal ha høyere gebyr, skal vi innføre avgifter, eller hvordan skal vi angripe det? President,
Næringssalt fra oppdrett utgjør bare noen få prosent av total mengde næringssalt som transporterer langs kysten av Norge med kyststrømmen. Men det foruroligende det at utslippene fra oppdrettsnæringen er større enn landbasert industri og kommunale avløp til sammen. Så i mengde så er det likevel veldig mye. Forskning på hvordan en kan snu næringssaltet for å være avfall til en ressurs, for eksempel til gjødsel, det vil være innovasjon og nytenkning og en god måte å angripe det på. Det er gledelig at oppdrettsnæringen selv er ferdig med å teste ut ulike former for blant annet lukket anlegg. Denne teknologien vil kunne løse flere av miljøutfordringene i næringen. Både rømming, sprenning av lakselus og utslipp av næringssalt er lettere å kontrollere ved lukket anlegg. Men på den andre siden, hvis vi skal ha disse lukket anleggene på land, så gjør det at vi misser vår komparative fortrinn, som er at fjorden renser seg selv, som er at vi ikke trenger store mengder elektrisk kraft for å få gjennomstrømning i anleggene og byte vatten, for eksempel. Kunnskapsbaserte løsninger og forskning, det er viktig, også i denne næringen. Og det er derfor gledelig at forskning har fått en så betydelig øke under den rød-grønne regjeringen. Hva næringen selv bør bidra med, og på hva måte, innspill som jeg rekner med at vi får mange av i samband med den bebudde sjømatmeldingen. Jeg ser frem til mange rådslag og mange innspill rundt om i landet for å få gode langsiktige rammebetingelser for næringen innenfor bærekraft. Avslutningsvis så vil jeg vise til bærekraftstrategien for havbruksnæringen, som et godt dokument og en god ledesnor. Takk. Da neste taler, representanten Oskar J. Grimstad, deretter representanten Ivar Kristiansen. Grimstad, vær så god. President, spørsmålet om norsk havbruk har negative effekter i fjord- og kystområdet har vært diskutert i lang tid, og uenighet har hele tiden vært svært stor i de ulike forskningsmiljøene. Påstander og beskyldninger om kunnskapsløse og miljøskadelig adferd på generelt grunnlag har han også dessverre opplevd i denne debatten. Det kom derfor som en lettelse for mange aktører i havbruksbransjen, da en rapport fra en ekspertgruppe nedsatt av Fiskeri- og havbruksdepartementet i samråd med Miljøverndepartementet svært så entydig konkluderte med at næringssaltutslipp fra havbruk ikke har negative konsekvenser for vannkvaliteten i norske fjorder. Men på nær samme tidspunkt opplever han likevel at Cliff i en pressemelding med brei penn fastslår at fiskeoppdrettere mangler miljøkunnskap og lister videre opp en rekke forventninger til oppdretterne. En ting er at faktabasert forvaltning av en så viktig næring som havbruk blir skadelidende, da slike prosesser slett ikke egnet til å gi hverken politikere eller andre et godt faktagrunnlag for vedtak. Men den skade havbruksnæringen blir påført i opinionen er like viktig å være klar over. Og vi vet alle betydninger denne næringen har for sysselsetting og aktivitet i næringsfattige strøk langs kysten. I tillegg til de store eksportinntektene til fellesskapet. Dessverre så blir dette lite vektlagt i et samfunn som nærmest velter seg i enorme petroleumsinntekter. President, da ville det være mer konstruktivt om alle offentlige aktører samt Miljøverndepartementet og Cliff i fellesskap med næringen i større grad ville gå sammen og se på utfordringene har og ble enige om tiltak til løsninger for å understøtte det bildet av en havbruksnæring som produserer verdens reneste og kvalitetsmessig flotteste produkt. For ingen er tjent med at et fellesskap sitt tilsynsmyndighet nærmest opptrer på hver sin planet, med liten koordinering og til skade for seg og en svært viktig næring. For dette handler om driftige arbeidsfolk langs kysten, som er bygd opp en næring som alene leverer 12 millioner sjømatmåltid hver dag. Og jeg hørte at representanten Heggø sa 10 millioner fat. Det mest oppdaterte er faktisk 12 millioner fat i dag. Disse fortjener heller et klapp på skuldra for sitt bidrag til mat på alle disse millioner av fat. Men alle store næringsaktører må akseptere å være gjenstand for et kritisk søkelys og krav fra mange hold. Havbruksnæringen er ikke noe unntak om å sørge for at de driver på en måte som blir akseptert av omgivelsene. Lakselusproblematikken er bredt debattert og er viktig å få kontroll på. Også rømming er et stort problem, og faktisk et problem som
også Fremskrittspartiet synes det uakseptabelt. Hvis man er villig å gå inn i petroleumsnæringen og se kvalitetskravene man setter der, HMS-kravene man setter der, så har havbruksnæringen en del å lære av rømmingsproblematikken, som er igjen understreket. Den er også uakseptabelt. Men når det gjelder kritikk, så må den være faktabasert og dokumenterbar, slik at den kan sette et kritisk søkelys på løsningene framfor å dyrke problemer. Så nevner miljøvernministeren dette med lakselus, og kom faktisk med en faktafeil. Lakselus finnes ikke i elvene, det finnes i fjordene, men ikke i ferskvatten. Helt til slutt, noen synspunkter på at Fremskrittspartiet var nevnt som en av de som misliket synspunkt ifra de offentlige aktørene. Og Direktoratet for naturforvaltning var nevnt. Og det er rett. Fremskrittspartiet var ute og kritiserte Direktoratet for naturforvaltning og Janne Solli på bakgrunn av hennes synspunkt om at havbruksnæringen burde halveres. Det handler ikke om faglig vurdering. Det handler om politikk og ikke noe annet. Og det er ikke direktoratet sitt arbeidsområde. Takk. Neste taler er representanten Ivar Kristiansen, deretter representanten Rigmor Andersen Eide. Kristiansen, vær så god. President, det er ingen tvil om at norsk oppdrettsnæring har store utfordringer. Det har de hatt sin korte historikk kontinuerlig å håndtere. Men de har altså faktisk gjennomført en industriell revolusjon i utvikling, også innenfor markedskunnskap, produksjon, eksport og kunnskap i det vide og brede som det virkelig fortjener stor respekt av, og som denne næringen hadde fortjent en større politisk honnør fra enn det man blir vitne til også i dag. Man glemmer av at dette er en næring som faktisk nå har passert eller ligger rundt en produksjon på 1 million tonn. Jeg føler, president, at statsråden fullstendig undervurderer virkningene av de utsagn som kommer fra statens egne direktorat, som stadig vekk får lov å gå til angrep på en næring som skal overleve i et komplisert marked. Dette er en næring som har en produksjon som er opp mot 4-5 ganger større enn det norsk landbruk har i kjøttproduksjon, som har klart å få antibiotikaforbruket ned og nå ligger på mellom 0-1% av det totale konsum antibiotika i Norge. Jeg føler, president, at statsråden ikke tar interpellanten på alvor. Han snakker om at Høyre utøver nå på nytt igjen populistiske utsagn. President, det er ikke det denne interpellasjonen handler om. Vi er på lik linje med alle andre politiske partier som ønsker å komme rømming til livs, få klare faglige anvendelser av begrepet lakselus, virkning på villaksen i forhold til produksjon av oppdrettslaks og så videre. Men en næring som skal overleve i markedet, i det internasjonale markedet, som har mer enn 90, altså ca. 95% eksport. Hvis vi har en statsråd som ikke begriper at denne næringen skal leve av et omdømme i markedet, så tror jeg det er på tide at regjeringen tar seg en timeout i garderoben og spør seg selv om man virkelig tjener kysten. Altså her er 20.000 arbeidsplasser, det investeres, det er 1000 oppdrettsanlegg rundt omkring i landet. Det er over 220 settefiskanlegg i landet, og det er en matprodusent av rang som skal leve av omdømme. Og da kan man ikke ha en sånn slapp holdning til måten de offentlige vesen kommuniserer på, som statsråden nå legg sin hand over og akseptere i dag. Fordi at dette er ikke til å leve med, heller for en næring som gjør sitt ytterste for å prøve å bli enda bedre på både sitt omdømme og på sin egen miljøvignett. Men hvis man aksepterer at disse vesenene, Klif, Direktoratet for naturforvaltning, som ønsker å halvere denne næringen, at de skal få lov å operere i fri dressur fortsatt, så vil dette bære gærent av gårde. Og jeg tror det at hvis statsråden, i stedet for å svare på noe annet enn det interpellanten spør om, heller tar seg en samtale med disse vesen som er hans egne instrumenter, så vil det tjene både norsk oppdrettsnæring, markedssituasjon
og det politiske bildet av hele denne næringen, som vi i hvert fall verbalt ønsker å støtte mer enn hva vi tilsynelatende synes å gjøre. For det bærer preget av hver til de grader halvhjertet oppfølging av denne næringen. Og det kan ikke være at kommunikasjonen skal få lov å være så upresist, at dette bildet, denne vignetten, skal få lov å henge igjen overfor norsk eksportnæring i særdeleshet, men i spesiell grad når det gjelder norsk oppdrettsørret og laks og andre produkter som etter hvert kommer. Jeg bare gjentar, president, at vi skal være kritisk, og vi skal ha strenge krav, og vi skal ha våre djerve mål til å sette en standard for næringen som skal overleve i markedet. Jeg tror næringen er veldig klar over det at det er norsk oppdrettslaks og ørrets omdømme i markedet som er deres beste salgsegenskap. Men da kan vi ikke ha det sånn at de viktigste vesen som gir råd til regjering, til Miljøverndepartement, får lov gang på gang å gjenta sitt budskap om at dette er en næring som mangler miljøkunnskap. Det er ikke særlig motiverende for de som skal gå ut i et marked som domineres av finanskrisen og skal slåss for markedsandel hver dag, og av den drahjelpen fra et departement som burde ha djervere mål når det gjelder veiledning. Takk. Da neste taler representanten Rigmor Andersen Eide, deretter representanten Erling Sande. Andersen Eide, vær så god. President, jeg vil takke interpellanten for å løfte debatten om forvaltningen av norsk havbruksnæring. Som interpellanten er inne på, er det viktig at forvaltningen har en felles forståelse av de miljøutfordringene som er i oppdrettsnæringen. Det er også en interessant avveksling at denne gangen er det miljøministeren som sitter i salen og ikke fiskeriministeren. Fiskeri- og havbruksnæringen er avgjørende for verdiskaping og sysselsetting langs kysten vår. Og jeg har sagt det før og gjentar gjerne at KrF ønsker en sterk oppdrettsnæring i Norge. En miljømessig bærekraftig oppdrettsnæring er fullt mulig, og Norge har alle forutsetninger for å sørge for at denne oppdrettsnæringen blir verdensledende på miljø. Bærekraft er en forutsetning for at Norge skal være verdensledende på eksport av sjømat og bidra til å sikre økt verdiskaping langs kysten. Økonomisk bærekraft må gå hånd i hånd med miljømessig bærekraft, og dette krever planer for langsiktige strukturelle endringer i reguleringen av oppdrettsnæringen. Regjeringen la i 2009 frem en bærekraftstrategi, der det ble lagt vekt på 5 hovedområder, der oppdrettsindustrien påvirker miljøet, genetisk påvirkning og rømming, sykdom, forurensning og utslipp, arealbruk og bruken av fôr. Disse 5 hovedområdene har vært problemområder siden oppstarten av oppdrettsindustrien, og etter 40 års drift er det nå på tide at man får til endringer. Det må være en prioritert oppgave å løse disse problemene. Det er derfor positivt å se der regjeringen svikta, tok næringen selv tak. FHL la i sommer fram en rekke tiltak mot lakselus og rømming. Blant annet forpliktet næringen sitt til smittereduksjonstiltak, økt innrapportering av luseproblematikk og mer forskning og utvikling. Dette viser at næringen er interessert i å løse de utfordringene som næringen står i, og bør ses på som signal til oss politikere om at de ønsker å ta ansvar, ønsker å bli ansvarliggjort. Så vil jeg gi regjeringen honnør for innspillet om å redusere biomassen i merdene, men spørsmålet som da melder seg er hvordan antall merder og følgelig areal må økes for å opprettholde den totale biomassen i næringen. Jeg skulle gjerne hørt hva regjeringen tenker om det. Jeg mener en rekke konkrete tiltak må iverksettes for å sikre en bærekraftig laks- og oppdrettsnæring. Større oppdrettsenheter og mer eksponerte lokaliteter gjør at det må utvikles ny kunnskap, forbedre teknologi og mer robuste operasjoner for å mestre lusesituasjonen i fremtiden sin laksoppdrett. Det må bevilges mer penger til forskning og utvikling, og da spesielt til
utvikling og demonstrasjonsanlegg for lukket system i sjø eller anlegg med tilsvarende sikkerhetsnivå. KrF etterlyser også en plan for overgang til denne type anlegg innen 2020. Lukket system kan bidra til å redusere problemer med rømming og sykdom og parasittspredning, og ivareta både næringsutvikling og kravet om en miljømessig bærekraftig oppdrettsnæring. Framtidig kapasitetsøkning kan for eksempel forbeholdes dem som driver lukket anlegg eller anlegg med tilsvarende sikkerhetsbehov. Slike anlegg er allerede i drift i Kina og i Kanada. I 2011 var eksportverdien bare laks på 29,2 milliarder kroner. Oppdrettsnæringen burde derfor ha råd til å pålegges de tiltak som må til for å sikre at næringen er miljøvennlig, at den bygger på fornybare ressurser, og at næringen kan bidra til verdiskaping langs kysten i Norge i mange år fremover. KrF mener at forpliktende miljøtiltak er avgjørende, både for å sikre oppdrettsnæringen mulighet for bærekraftig og lønnsom produksjon på sikt, og for å bevare villaksen og sjøørreten i Norge. Da er det en forutsetning at regelverket er klart, og ikke minst at forvaltningen er samstemte og tydelig. Takk. Da er neste taler representanten Erling Sande, deretter representanten Harald T. Nesvik. Sande, vær så god. Takk for det, president. Interpellanten tar opp et tema og en konfliktakse som ikke er utkjente for denne salen. Havbruksnæringen det er en stor og viktig næring for landet vårt, og samtidig så har den, i likskap med mange, mange andre næringer, et fotavtrykk på miljøet. Og vårt ansvar da, som politikere i denne salen og ellers, er å finne de rette virkemidlene, den rette balansen for å sikre at denne næringen kan utvikle seg innenfor bærekraftige rammer. Og til det så trenger vi kunnskap. Vi trenger den erfaringsbaserte kunnskapen, og vi trenger forskningen som kan vurderes og sammenstilles slik at vi kan ha et best mulig beslutningsgrunnlag. Så skal vi forlange, selvsagt, at de kunnskapene blir kommunisert på en ryddig måte. Samtidig så er kunnskapen avgjørende viktig for oss, og vi kan vektlegge den ulikt i denne sal ut fra ulike politiske ståsteder, men vi kan ikke benekte at den eksisterer, og da er det ryddige å gå inn og korrigere, eller det som måtte være feil eller vrangforestillinger, eller presisere kunnskap opp mot annen kunnskap som vi har. Forvaltningen og de statlige etatene sitt ansvar er jo å svare på bestillinger fra politiske styresmakter, drive kontroll på oppdrag av politiske styresmakter, og gjøre det med den best tilgjengelige kunnskapen. Det å på egen kjøl framskaffe kunnskap og sette dagsorden, det er etter mitt syn i større grad opp til den frie forskningen, kunnskapsinstitusjonene våre, men det vil jo også være kunnskap som i sin tur kommer forvaltningen og politiske styresmakter til gode. President, regjeringserklæringen slår fast at Norge skal bli verdens fremste sjømatnasjon, og det skal legges til rette for videre vekst i havbruksnæringen innenfor bærekraftige rammer. Og det innebærer at vi som nasjon skal ligge i front kunnskapsmessig på områder som bærekraftig ressursbruk, havmiljø, klima, produktutvikling og marknad. Havbruksnæringen har stor betydning langs hele kysten, men den har også utfordringer knyttet til lakselus og rømming til dømes. Og derfor så er det viktig at de tiltakene som regjeringen har peket ut i sin strategi i forhold til havbruksnæringen blir følt opp. Vi er også opptatt fra Senterpartiets side av å understreke den store verdiskapingen som denne næringen har og bidrar til landet med. Vi snakker om en verdi i 2010 av hele 33,4 milliarder kroner, 10% av eksporten fra fastlands-Norge og 20 000 arbeidsplasser rundt om i landet vårt, utvilsomt en viktig næring. Og så har en også fra regjeringens side vært tydelig på hva vilkår som blir sett for vekst i oppdrettsnæringen. Og de ser at lusenivået til dømes må være innenfor de grenser som myndighetene aksepterer. Resistensutviklingen må være under kontroll. Og disse øvrige tiltakene
som er sett i verk for å redusere problemer med å ha effekt. Og det må gå an, president, å ta til vitende og så går i anerkjenning til den innsatsen som har vært gjort i næringen for nettopp å redusere disse problemer, men samtidig være tydelige på at de kravene og forventningene som eksisterer til næringen står fast, enten det gjelder da resistens, lakselus eller rømming. Senterpartiet er opptatt av å videreutvikle både sjømatnæringen og lakseturistnæringen. Det er en kjent sak at disse to næringene blir sett opp mot hverandre. Vi tror at dialog, samarbeid, tydelige krav fra styresmakten er den rette veien å gå. Vi må anerkjenne det ansvaret vi har for å ta vare på villaksen. Det er et internasjonalt ansvar som vi er forpliktet til. Det ligger også stor verdiskaping i den næringen. Og samtidig må vi kunne tilrettelegge for den dialog og den måte å forvalte på som gjør at disse to næringene kan ha en god sameksistens, og da ligger kunnskap og erfaring i bottenen hvis den skal nå gode politiske beslutninger. Da er neste taler, og så langt siste inntegnet taler med 5 minutters taletid, representanten Harald T. Nesvik. Nesvik, vær så god. Ærede president, først av alt vil jeg få lov til å takke interpellanten for å forsøke, gjentar president, for å forsøke å få i gang en debatt knyttet til et svært viktig område når det gjelder oppdrett og hvilke signal man sender til næringen. Interpellanten har gjort sitt beste for å få i gang debatt, for å få mer opplysning og for å løfte det opp i denne sal. Svaret er et forsøk på å skyve ansvaret tilbake igjen til representanten som prøver å sette i gang debatten, og ikke noe svar i det hele tatt. President, jeg vil prøve å komme inn på noen få tema. Norsk oppdrettsnæring er suksesshistorie. Det er suksesshistorie som begynte der den første fisken var satt vellykket utsett av fisk, skjedde i 1971, for litt over 40 år siden. Etter det så har dette vokst til å bli en milliardeksportnæring for Norge. Og enkelt har også etterlyst knyttet til at næringen må bidra mer. Ja, det som er interessant, president, er at når det gjelder oppdrettsnæringen, så det er en næring som produserer mat. Vi har en del næringer som produserer mat i Norge, men oppdrettsnæringen er faktisk en vellykket også økonomisk. Ja, det er sågar som man har betalt for sin markedsføring i utlandet. I tillegg, hvis man skal øke, når man økte MTB-ene så maksimalt til at biomasse i Troms og Finnmark, så måtte man betale ekstra for å få lov å produsere litt mer mat. Når man får tildelt konsesjoner, så man betaler millionbeløp for å være med for å få lov å produsere mat i Norge. Jeg tør se på hva andre næringer i Norge som produserer mat som faktisk må betale millionbeløp i konsesjon for å få lov å begynne å produsere mat. Jeg har ikke sett et eneste krav til landbruksnæringen i så sammenheng om at hvis du skal ha x antall dekar, skal du betale 10 millioner. Den debatten tror vi aldri kommer til å oppleve i denne sal. President, det har vært en voldsom utvikling fra starten i 1971 og frem til i dag. Og forhåpentligvis vil vi få en enda større vekst også i fremtiden. For vi vet at jordas befolkning øker. Og vi vet at mye av den produksjons- og den matproduksjonen som da må skje via vekst i havet. Og det er helt åpenbart at når vi ser på de forskjellige villfiskeressursene som vi har, så er det i andre farvann enn i norske betydelig overfiske og store problemer knyttet til mange bestander. Det er helt åpenbart, president, at oppdrett kommer til å måtte vokse for å skaffe den økende befolkningen i verden mat. I tillegg så har vi sett at når det gjelder medisinering og den biten, så har det gått betydelig ned. Når jeg studerte fiskeri på begynnelsen av 90-tallet, så var jo nettopp det med hvordan man skulle komme ut av den onde sirkelen, og hvordan man skulle få en enda mer sunn næring knyttet til fisken. Og det er svært lite medisinering av fisk i dag. Man har faktisk kommet så langt at man kan vaksinere fisken mot en del sykdommer.
Det som er det underlige i denne saken er jo nettopp altså måten som disse direktorater agerer. Jeg synes det er positivt at vi har en debatt, og vi skal ha en debatt. Men da må man slutte å få en sånn pressemeldingsdebattsystem, der man sender ut en pressemelding med bakgrunn i at man representerer det og det direktoratet, og er konklusiv i teksten sin, i stedet for å debattere dette her i det åpne landskapet. Så sender man ut der man er konklusiv. Når man har lederen for direktorat for naturforvaltning, så går ut og sier at laksenæringen bør halveres. Når man ikke er villig til å se på andre muligheter, jeg vil henvise til NOU nummer 9 1999, til laks åt alle kan ingen gjøre, det såkalte Ribermoen-utvalget. Den påpekte også en del knyttet til det med forholdet mellom villaks og oppdrettsnæring. Og da anbefalte vi dem at i områder der det kunne være utsatt nettopp for det med innblanding genetisk i elvene, ja, da burde man se på mulighet for å gi rene ørretkonsesjoner. For ørret, altså den regnbueørreten som vi bruker i oppdrett i dag, kan ikke formeres med villaksen. Men det har jo man da gått bort ifra. Og ørret kan også produseres der du har en høyere innslag av brakkvann. Det vil si at også lusnivået vil være svært lavt, fordi at lakselusa ikke trives i ferskvann og vil da slippe fisken. President, næringen har også selv tatt i verk en rekke tiltak. Felles avlysning, sterkere krav til tekniske på anlegger. Men det er utopi å tro, president, at vi kan gjøre sånn og så sier vi at vi skal kunne lukke anlegg. Men det som kan bli vellykket, det er å få redusert antallet måneder som fisken står i sjøen, nettopp slik at utsiget av fisk til havet som kommer fra elvene kan slippe å gå gjennom lusbefengt vann. Det er der vi må sette inn tiltakene, og ikke bare ødelegge debatten, men skape debatten. Da er neste taler, interpellanten Frank Bakke-Jensen. Vær så god. President, først må jeg få takke for bidragene til interpellasjonen, som for meg er en viktig interpellasjon, og som drar opp en viktig problemstilling. Så er det sånn at det var tenkt å være rettet mot det prinsipielle i forhold til hvordan debatten går, og hvordan de statlige etatene deltar i denne debatten. Vi lyktes kanskje delvis. Jeg er veldig fornøyd, president, med at statsråden var nødt til å bruke FRP som eksempel på at Høyre hadde trådd over den prinsipielle streken. For jeg står veldig trygt på to foter i forhold til at vi har en riktig prinsipiell tilnærming til denne debatten. Det er ikke sånn at vi i mangel på argumenter er nødt til å springe ut og finne syndebukka i det statlige apparatet. Det er sånn at jeg har ikke noe problem med at statlige etater sender pressemelding, men av og til kan jeg slite med ordlyden og måten budskapet prøver å formulere. Så det har vært det korte budskapet i denne interpellasjonen. Det må være lov å se på hvordan man deltar i den offentlige debatten. Og det er ikke sånn at denne interpellasjonen handler om Høyre er for eller imot lakselus. Høyre er i utgangspunktet for lakselus. Den er en del av skaperverket, og den skal være der, men den skal være der i den grad vi har behov for den. Det er heller ikke sånn at jeg i den debatten her tar opp om Høyre er for eller imot produksjonsøkning. Det eneste vi har debattert der, det er at vi har sagt at den produksjonsøkningen skal være basert på økologisk bærekraft. Jeg har ikke registrert at det er noen som er imot det. Vi har stilt oss tvilende til om produksjonsøkningen skal være regulert i forhold til markedet som skjer i dag. Men det er også en annen del av en helt annen debatt. President, det er i korte trekk sånn at vi mener at statsråden har et ansvar for at statlige stemmer deltar i debatten på en sivilisert måte. Og det er med den begrunnelsen jeg nevnte tidligere. Det er viktig for Høyre at vi får alle stemmene frem i debatten. Det er ikke noen som skal trøs på. Og sånn som statsråden opererer det i dag, så mener vi at vi ikke får den faktabaserte gode debatten som vi trenger. For å si det med barnehagemiljøet SV, så mener jeg at statsråden har sendt etatene ut i fri lek. Fra Forsvarspartiet Høyre mener vi at her er det større grad av sluttet orden som trengs for at vi skal gå den beine vei til det gode målet. Takk. Statsråd Erik Solheim. President,
Trass i litt store ord så har debatten i hovedsak vist en bred enighet i Stortinget. En bred enighet som mange har tatt del i om hvor viktig oppdrettsnæringen er for Norge. Det ble diskutert om det var 10 eller 12 millioner retter som ble servert hver dag. Uansett er veldig mange. Det er 20 000 ansatte, og det er en utrolig viktig næring. Og det er en stor suksesshistorie. Det er kanskje den største næringsmessige suksesshistorie i Norge de siste par ti årene. Det er også enighet om at den har gjort mye for å ta tak i flere av de viktigste miljøproblemene. Ikke minst har den fått ned bruken av antibiotika drastisk, og mange andre miljøproblemer er det også gjort noe med. Så er det også enighet om at viktige miljøproblemer gjenstår. Lakselus, ja, det er en del av skapeverket, men noen deler av skapeverket vi ønsker å ha en viss begrenset mengde av. Det tror jeg Høyre og regjeringen er enige om. Rømming og den umiddelbare miljøpåvirkningen på havbunnen rett under som følge av næringssalter, eventuelt at de næringssaltene sprer seg i fjordsystemer. Alle disse må næringen tilskyndes å ta tak i. Jeg er enig med Nesvik og andre at det må skje en dialog med næringen. Det er også riktig at mange aktører i næringen selv ønsker det. Men det er også stemmer i næringen som bruker tid og krefter på å finne forklaringen på hvorfor man ikke bør gjøre noe. Jeg har deltatt på en serie konferanser med næringen de siste årene, har hyppige møter og registrerer begge disse stemmene. Jeg ønsker å gi makt, myndighet, støtte til de i næringen som ønsker å ta tak i problemet, ikke til de som ønsker å utsette problemløsningen. Og her har vi også et tema som flere har vært inne på, nemlig omdømme. Ja, det er et omdømmespørsmål om man diskuterer problemer i næring, men jeg er helt sikker på at det viktigste omdømmefaktoren er om folk ser en næring som har gjort mye bra, men som så tar tak i sine problemer og løser dem en for en. Ser folk en sånn næring, så er det lett å skape et godt omdømme. Jeg er enig med Oskar Grimstad at vi skal ha en faktabasert tilnærming. Jeg nevnte at oppdrettsnæringen kan lære mye av industrien. Ja, den kan også lære mye av oljenæringen, som har langt strengere sikkerhetskultur enn hva oppdrettsnæringen har hatt til nå. Og flyindustrien er et annet område for å se en industri hvor sikkerhet har vært så alt overskyggende for alt man gjør, at man har fått en fantastisk sikkerhetskultur. Det var 700 døde i verdens flytrafikk i fjor, og det skyldes jo en gjennomgående sikkerhetskultur i alle ledd. Der vi er og blir uenige er om de statlige etatene. Denne pressemeldingen som Klima- og forurensningsdirektoratet har sendt ut, er altså en nøktern gjennomgang av resultatet av en undersøkelse. Det må være en fordel at den kommer ut i friluft. Havbruksnæringen kan reagere. Opposisjonen og opinionen får tilgang til denne informasjonen, og den ikke skal være en lukket del av et system. Og jeg vil fortsette å forsvare etatenes rett til å legge fram faktabasert god kunnskap for offentligheten. Dermed er debatten i sak 1 avsluttet. Vi går til sak 2, som var interpellasjon. Det er fra representanten Nikolai Astrup til miljø- og utviklingsministeren. Økosystemet som verdens artmangfold utgjør, yter utallige og essensielle tjenester. Det er derfor avgjørende at vi forvalter det biologiske mangfold på en bærekraftig måte. Gjennom konvensjonen for biologisk mangfold har verdenssamfunnet blitt enige om å stanse utryddelsen av arter, og under denne konvensjonen ble verdens land i Nagoya i 2010 enige om en strategisk plan for å oppnå dette målet innen 2020. Aichi-målene er en plan bestående av 20 delmål. Mange av dem vil være krevende å innfri for Norge uten betydelige endringer i dagens politikk. Hvordan ser statsråden for seg at Nagoya-planen skal oppfylles i Norge? Hvilke dilemmaer ser han at vi møter i dette arbeidet, og hvilke tiltak og konkrete planer mener han vi må iverksette for å innfri de forpliktelser som Norge påtok seg høsten 2010, og dermed sikre artsmangfoldet i Norge for kommende generasjoner? Og første taler er interpellanten Nikolai Astrup. Astrup, vær så god. President, det er hyggelig at det er såpass mange her når vi skal diskutere dette viktige temaet. Naturmangfoldet er grunnmuren menneskene bygger samfunn og økonomi på. Robuste økosystemer med stort mangfold av arter og gener sikrer tilgangen til mat, rent vann, naturressursene vi utnytter for å bygge hus og skaffe energi. De gir opplevelser og livskvalitet og er en viktig del av kulturen i mange ulike samfunn. I Norge er vi utstyrt med en variert natur og et mangfold av livsformer det er viktig å ta vare på.
Økosystemet som verdens artsmangfold utgjør, yter utallige og essensielle tjenester. Det er derfor avgjørende at vi forvalter det biologiske mangfoldet på en bærekraftig måte. Det biologiske mangfoldet er blant annet et viktig genetisk bibliotek for våre viktigste matplanter. Disse plantene er utviklet fra et fåtal svært produktive arter. Dersom viktige matplanter skulle bli truet av for eksempel sykdom eller klimaendringer, er det viktig at det finnes et bibliotek av ville planter som vi kan avle frem nye arter fra, og dermed unngå alvorlig fall i matproduksjonen. Tjenestene vi får fra verdens økosystemer er derfor utallige og livsviktige. Naturmangfold er den store variasjonen av arter, genetisk variasjon og naturtyper som sammen danner brikkene i disse livsviktige økosystemene. Menneskene har et grunnleggende ansvar for å forvalte naturen. Vi har en plikt til å bevare livsgrunnlaget vårt på en slik måte at vi overleverer kloden til våre etterkommere i minst like god stand som da vi overtok den. Naturen må derfor forvaltes med respekt ut fra sin egenverdi. Naturens mangfold er utviklet naturlig over lang tid, og gjennom påvirkning fra sivilisasjonen. Det er en viktig oppgave å ta vare på naturens mangfold for kommende generasjoner. Dette skjer etter Høyres mening best gjennom en kombinasjon av vern og bærekraftig bruk. President, artsmangfoldet har gjennom hele jordens historie endret seg. Arter har forsvunnet, endret seg, og nye har kommet til. Dette er en naturlig del av evolusjonen av livsformer. Derfor forsvant blant annet dinosaurene for 65 millioner år siden, og en rekke andre arter har forsvunnet som følge av at de ikke har klart å tilpasse seg endrede livsbetingelser på jorden. Denne utviklingen har alltid skjedd, og vil fortsette. Det som er alvorlig er den utryddelse av arter som ikke er en del av den naturlige evolusjonen av livsformer på jorden, men som kommer i tillegg som følge av menneskelig aktivitet og som pågår et langt raskere tempo. Denne utryddelsen av arter er det vi må stoppe. Selv om det hersker ulike oppfatninger om hvor raskt utryddelsen av arter skjer, er det likevel viktig at det settes i verk tiltak for å bevare artsmangfoldet. President, gjennom konvensjonen om biologisk mangfold har verdenssamfunnet blitt enige om å stanse utryddelsen av arter. Og under denne konvensjonen ble verdens land i Nagoya i 2010 enige om en strategisk plan for å oppnå dette målet innen 2020. Aichi-målene er en plan bestående av 20 delmål. Konvensjonen er viktig, men det viktigste er likevel hvordan man følger den opp på hjemmebane for å nå målene. Mange av delmålene vil være krevende å innfri i Norge uten betydelig endring i dagens politikk, og de stiller oss overfor en rekke dilemmaer og mulige konflikter. Skal vi ta vare på truede arter, bør helst store naturområder forbli uberørt. Samtidig er det i et moderne samfunn behov for infrastruktur som veier og jernbane, som berører uberørt natur og gjør nye områder tilgjengelige for den menneskelige sivilisasjonen. Et viktig verktøy for å ta vare på naturmangfoldet er naturmangfoldloven som Stortinget vedtok våren 2009. Loven gir felles rammer, prinsipper og regler for bærekraftig bruk og vern av naturmangfoldet. Høyre mener imidlertid at det var uheldig at regjeringen holdt sjøarealene utenfor loven, ved at den ikke omfatter norsk sjøterritorium utenfor 12 nautiske mil fra kysten. Det er også i disse områdene behov for et verktøy slik naturmangfoldloven er. Natur og dyreliv som befinner seg utenfor 12-milssonen er potensielt like verdifull som det som befinner seg innenfor denne grensen. Mange truede arter og viktige leveområder, slik som kaldtvannskorallrevene, er utenfor Norges landareal og derfor uten naturmangfoldlovens virkeområde. Skal vi ta vare på utsatte arter, må vi ta vare på leveområdene disse artene lever i. Her er skogen det viktigste. 60% av alle norske arter og 50% av rødlistartene lever i skog. Og en del skogtyper er dessuten på rødlista. En rapport fra NINA konkluderer med at det er behov for å verne 4,6% av norske skoger. Dette er en stor utfordring. Høyre mener at det er viktig å verne skog for å ta vare på det biologiske mangfoldet, og har i våre alternative statsbudsjett de siste årene foreslått mer midler til bevaring av skog enn regjeringen har foreslått. Likevel er det langt igjen før vi når et mål om å verne 4,6% av det norske skogarealet. At det som mangler mest er vern av lavtliggende, høyproduktive, rike skoger i Sørøst-Norge, gjør ikke utfordringen mindre, siden disse skogene også er mest verdifulle for skogbruknæringen. Det er etter Høyres mening viktig at vi arbeider for å bevare våre mest verdifulle skogsområder, unngår å komme i konflikt med skognæringen. Jeg vil gi honnør til skognæringen for i det store og hele ta miljøansvar og drive innenfor de rammene bevaring av viktige naturområder setter. Naturverdien i Norge har blitt utviklet og ivaretatt gjennom varsom lokal bruk, også fra skogsnæringen. Derfor reagerte vi da det i Miljøverndepartementets budsjettproposisjon for 2012 var enkelte formuleringer som mistenkeliggjorde skogbruket. Ved nærmere spørsmål fikk vi heldigvis bekreftet fra departementet at det ikke var slik ment.
Skal vi komme videre i vernearbeidet, må vi spille på lag med skogbruket. Derfor er det viktig å videreføre den linjen regjeringen Bondevik II la opp til, med at frivillig vern skal være en hovedstrategi i vernearbeidet. Dette vil imidlertid kunne medføre store utgifter over statsbudsjettet, som ikke minst når man skal verne skogsområder, som har høy alternativ verdi. I dag er det budsjettbevilgninger og ikke mangel på verdifulle arealer som skognæringen tilbyr, som er den viktigste begrensningen når det gjelder å velge å verne større arealer. Samtidig er det viktig med en god kartlegging som gir en god og fullstendig oversikt over hvor de biologisk mest verdifulle områdene befinner seg. En del viktige og verdifulle skogsområder er naturlig vernet. Gjennom å være fysisk vanskelig tilgjengelig for skogsdrift har de fått utvikle seg naturlig og er leveområdet for en rekke verdifulle arter. Miljøbevegelsen har i lang tid pekt på støtten til utbygging av skogsbilveier og skogsdrift i vanskelig terreng, som gjør artsrike skoger tilgjengelig for hogst og utbygging og fragmenterer områder. De siste 20 årene har veier til jord- og skogbruket vært den viktigste årsaken til tap av uberørt natur. Det er 48 000 kilometer skogsbilveier og 50 000 kilometer traktorveier i Norge, og da tar jeg ikke med riksveiene, president, og det er lengre enn det offentlige veinettet. Regjeringen Bondevik II fjernet subsidiene til skogsbilveier, slik at områder som var naturlig tilgjengelige for skogsdrift fortsatt ville være det. Dessverre har dagens regjering gjeninnført denne miljøpolitisk skadelige subsidien. Å fjerne subsidiene til ulønnsomme skogsbilveier er et miljøtiltak som ikke koster noe, men tvert imot både lønner seg økonomisk og tjener miljøet. Et annet dilemma er at vern av skog kan komme i konflikt med andre viktige miljømål, slik som å redusere konsentrasjonen av klimagasser i atmosfæren. Trevirke som blir brukt som materialer i husbygging binder CO2 i mange år fremover. Da vi i stedet vær å hugge, men la skogen råtne på rot, vil det gi viktige leveområder for mange truede arter. Men samtidig vil skog som råtner slippe ut CO2 og dermed bidra til klimautfordringen. Hurtigvoksende sitkagran kan binde store mengder CO2, men samtidig er dette en fremmed art der vi ikke vet konsekvensene for det biologiske mangfoldet dersom vi lar den spre seg ukontrollert i nye områder. Vern kan også gi grunnlag for konflikter mellom sentrale og lokale myndigheter. Høyre mener at det er viktig å kombinere vern med hensynet til lokal næringsutvikling og levekår. Vi må sikre lokal forankring og støtte til vernearbeidet for å skaffe legitimitet i befolkningen. Det er nødvendig å gi lokale styresmakter i kommuner med mye vern større mulighet til å påvirke egen utvikling. Når ulike statlige eller fylkeskommunale myndigheter følger sine primære ansvarsoppgaver, kan summen arealmessig bli vanskelig for enkelte kommuner. Etter årtier hvor naturområder er blitt forvaltet gjennom stort sett varsom lokal bruk, oppleves vern og arealutnyttelse flere steder i landet som et konfliktområde mellom lokale myndigheter og sentrale myndigheter. Dette gjelder i særlig grad kommuner med store vernede områder som samtidig preges av fraflytting og ønsker om aktiv lokal næringsutvikling for å etablere nye arbeidsplasser og være attraktive for tilflytting. Det er derfor viktig at man samtidig som man sikrer at verdifulle naturområder blir ivaretatt, gir mulighet for lokal næringsutvikling som ikke kommer i konflikt med verneformålet. En annen problemstilling er hvordan man kan vite om målene er oppnådd. Man regner med at i dag finnes 1,6 millioner forskjellige arter på jorden, hvorav de fleste er insekter. Det er ikke lett å måle tilstanden for alle disse. Alt dette gir dilemmaer som jeg håper statsråden kan bidra til å belyse, i hvert fall delvis i løpet av denne debatten. Hvordan ser statsråden for seg at Nagoya-planen skal oppfylles i Norge? Hvilke dilemmaer ser han at vi møter i dette arbeidet? Og hvilke tiltak og konkrete planer mener han må iverksettes for å innfri de forpliktelser som Norge påtok seg høsten 2010, og dermed sikre artsmangfold i Norge for kommende generasjoner? Jeg tror vi kan være enige om at det ikke blir enkelt. Desto viktigere er det å ta debatten om hvordan det skal gjøres, og hvordan hensynet til videreutvikling av sivilisasjonen best balanseres mot hensynet til å bevare det biologiske mangfoldet. Jeg ser frem til et konstruktivt ordskifte, president. Da neste taler statsråd Erik Solheim, deretter interpellant Nikolai Astrup. Statsråd Solheim. President, la meg takke først Nikolai Astrup for en veldig viktig interpellasjon. La meg si noe slappe oppmøte fra Stortingets side avspeiler vel heller at det grunnleggende problemet at våre barn og barnebarn ikke har stemmerett, det er i alle fall ikke viktigheten av tema som man kan måle på antall ansikter som følger debatten. Det er tre veldig avgjørende grunner til at vi er nødt til å ta vare på naturmangfoldet. La meg kalle den første, den filosofiske, religiøse grunnen. Hvem er vi? Er vi den generasjonen som har rett til å ødelegge store deler av kloden på, og dermed livsgrunnlaget for kommende generasjoner?
Det andre sammenhengen i naturen. Ved å ødelegge, drepe, utrydde en art, så har det ofte veldig store konsekvenser for andre arter som avhengig av den ene arten. Og det tredje forholdet at det også en økonomisk dimensjon i dette. Mange arter kan vise seg å ha økonomisk betydning, som mat, medisiner, hva det måtte være for menneskene, som man ikke kjenner i dag, og det som utryddet vil være mye vanskeligere å kunne bruke i fremtiden. Naturmangfold går tapt i høyt tempo. Vertiene dyre og planteart på jorda kan være historie om 25 år, ifølge noen forskere. Andre snakker sågar om faren for en masseutryddelse av arter, parallelt til den som skjedde da dinosaurene døde ut for 65 millioner år siden, eller enda større masseutryddelser som har vært tidligere. Største enkeltrusselen mot artene at artenes leveområder forsvinner. I Indonesia så for eksempel hvordan orangutangens leveområde forsvinner som følge av skogshogst, og til slutt så det ikke områder igjen hvor den kan leve, med mindre noe gjøres. Andre trusler klimaendring, overhøsting, forurensing, spredning av fremmede organismer. De aller fleste av disse handlingene jo ikke gjort av ondskap av noen, men det summen av mange enkelthandlinger, ofte enkelthandlinger gjort med gode, hedelige, skikkelige motiver, som i sum truer naturen. 60% av økosystemene i dem i 60% av økosystemene er verdien av tjenestene vi får nå svekket, ifølge globale FN-rapport. Naturindeksen for Norge fra 2010 viser at tilstanden i norsk natur grunnleggende sett god, at den i hovedsak blir bedre, men med en del vesentlige unntak, og en hovedgrunn til at det blir bedre at industriforurensningen et dramatisk redusert problem. Det gledelige som skjedde i Nagoya under toppmøtet der, var at FN og verden ble enige om et nytt globalt mål, nemlig å stanse tapet av naturmangfold innen 2020. Dette ble kalt Aichi-målene, etter provinsen der den store byen Nagoya ligger, og det er mål i 20 punkter. Interpellanten spør hva regjeringen vil gjøre for å sette det ut i livet, og la meg da gå gjennom en del av de viktigste målene. Men det viktigste selvfølgelig at vi vil lage en nasjonal handlingsplan i tråd med Nagoya-protokollen for å utvikle en ny politikk på dette området, i tett dialog med de viktigste berørte sektorer som landbruk, industri, fiskeri, olje, samferdsel og så videre. Norsk miljøpolitikk ble i 2010 evaluert av Organisasjonen for økonomisk samarbeid i Europa, og vi fikk jamt over god omtale, må vi kunne si, å være blant de aller beste. Men den rapporten sier også at skogvern, som interpellanten var inne på, og vern av prioriterte arter og leveområder bør styrkes ytterligere, og at naturmangfoldloven, som fikk veldig god omtale, bør integreres bedre i de ulike sektorene. Naturmangfoldloven er det viktigste redskapet for å ta vare på natur i tråd med Nagoya-målene, og enig med interpellanten her også. Vi må både ha områdevern, hvor vesentlige områder vernes i sin totalitet, men den største trusselen mot natur ligger i ikke bærekraftig bruk av natur i områder som utenfor verneområdene. Så det å få til en bærekraftig bruk av naturen i det tettest befolkede området i Norge er kjerneoppgaven hvis vi skal nå Nagoya-målene. Et av Nagoya-målene, eller Aichi-målene, at innen 2020 skal utryddingen av kjente truete arter være forhindret. Naturmangfoldloven legger til rette for å ta vare på dem. 5 naturtyper, slåttemark, slåttemyr, kalk, lindeskog, hule, eike og kalksjør, har allerede fått status som utvalgte naturtyper. Flere vil komme. 8 arter utpekt som prioriterte arter. Dverggås, svarthalespove, elvesandjeger, eremitt, klippeblåvinge, honningblom, rød skogfrue og dragehode. Dragehode for eksempel et veldig morsomt eksempel, en art som finnes i Oslofjorden, hvor det et insekt som lever på denne blomsten, og det finnes bare i Norge, ingen andre steder i verden, og det samspillet mellom insekten og blomsten som gjør dette til et helt unikt. Dragehodeglansbillen kan bare leve på dragehode i den kompliserte, fantastiske underverket som naturen er, og det finnes selvfølgelig mange andre sånne eksempler globalt sett, men vi må ta vare på dragehode og dragehodeglansbillen. Et annet av Aichi-målene at innen 2020 skal den ha et bedre kunnskapsgrunnlag om naturmangfold, og kunnskapen skal deles og anvendes. Dette har vært tatt tak i på mange ulike vis de siste årene. Naturindeksen, som ble lansert i 2010 som en oppfølging av Soria Moria, gir et overordnet bilde om hvordan det står til med norsk natur og de store økosystemene.
Norge er det første land i verden som innfører en offisiell naturindeks. Neste indeks vil komme i 2015, og vi da kunne måle om tilstanden blir bedre eller tilstanden blir forringet. Norge har vært en sterk pådriver for å få på plass FNs naturpanel som en parallell til FNs klimapanel. Vi har tilbudt å opprette delsekretariat for dette i Trondheim, og hensikten er å sikre den beste internasjonale kunnskapsoppbyggen, kompetanse på naturområdet, som parallell til klimaområdet, for å vite hva det er riktig å gjøre. Norske rødlista for arter og rødlista for naturtyper, som er utarbeidet av Artsdatabanken, viser de ulike artene og naturtypenes risiko for utdøing, og dermed også hvor det er viktigst å sette inn tiltak. Et noe mer omstritt tiltak er en norsk svarteliste for fremmede organismer, men altså går inn på å se på organismer som ikke har har en historie i Norge, og ikke har naturlig kommet til Norge, men ofte har blitt brakt hit av mennesker, igjen ikke nødvendigvis med noen onde hensikter, men på ulike vis, og hvilken trussel disse artene kan gjøre for det tradisjonelle naturgrunnlaget i Norge. Arbeidet med denne svartlisten fikk nylig rosende omtale i Science Daily, hvor de skriver «First Norway, then the world». Det er selvsagt ikke noe absolutt fasit i hva som er en fremmed organisme, i og med at organismen beveger seg over tid og rom, men det er likevel verd å se på når innførsel av en ny organisme, enten det skjer naturlig eller ved menneskelig hjelp, får drastiske konsekvenser for norsk natur. Men den debatten vil pågå, men dette er et viktig arbeid. Skog er viktig, som interpellanten sier. Stoltenberg II-regjeringen har vernet mye skog, inkludert viktige områder som Trillemarka og Holmvassdalen. Men jeg er glad for å se at Astrup ønsker å være en pådriver for mer skogvern, for det er i skog vi har en større artsrikdom i Norge i skog enn for eksempel på fjellet, og frivillig skogvern er den viktigste veien fremover på det området, som også interpellanten sier, og jeg er også ytterligere enig i at det er viktig med, her med en tett dialog med skognæringen. Ingen i Miljøverndepartementet mener at skognæringen er en håpløs næring som må bekjempes eller noe lignende. Det er en viktig medspiller som har gjort mye bra, men som akkurat som oppdrettsnæringen som vi diskuterte tidligere i dag, må ha et konstant press og tilskyndelse til å gjøre tingene på en bedre måte. Så sier Nagoya-vedtaket at minst 17% av land og ferskvann skal være vernet eller beskyttet gjennom effektive arealbaserte bevaringstiltak innen 20. I hav- og kystområder er målet 10%. Det meste, Norge har vernet 16% av vårt landareal som nasjonalpark eller andre typer verneområder. Så langt det meste som er vernet har vært fjell, mens det er den mest produktive naturen i og rundt de store byene. Folk har bosatt seg der nettopp fordi naturen var mest produktiv på det der, og det er der vi har den største trusselen om artsutryddelse, og det er der det er nå viktigst å få til en bærekraftig bruk av naturen. Jeg deler også interpellantens syn at det er viktig å se på verneområder til havs, hva Norge er en stor kystnasjon. Det som vakte mest strid i Nagoya var spørsmålet om genressurser og utbytte fra genressurser. Der var jeg også en av tilretteliggerne for avtalen, som heldigvis fikk på plass, som nå gjør at opphavsland får en mulighet til å ha inntekter fra bruk av genressurser som har opphav i deres land, det vil gjelde Norge, i og med at vi ikke har på langt nær så mange genressurser som et land som Brasil eller Indonesia, så er det selvsagt en rettighet som er langt, langt viktigere for de landene med størst tilgang til genressurser, kanskje allermest i de aller fattigste utviklingslandene i Afrika, som har små muligheter til å beskytte seg etter tradisjonelle metoder. Vi må også gjevne at regjeringen har satt ned et offentlig ekspertutvalg om verdiene av økosystemer under ledelse av Stein Lier Hansen, og det er for å sikre at man tar hensyn til økosystemene i den daglige planlegging i stat og i næringsliv. Vi må avslutte der interpellanten startet. Det vi trenger mer av er det vi kan kalle den tradisjonelle bondemoralen. Det er at vi ser oss som samfunn på samme måte som man tidligere så på en gård. Jeg overleverer denne gården til min sønn. Nå er det også min datter, men sånn var det ikke i gamle dager. Jeg overlever samfunnet til neste generasjon i samme eller bedre stand som vår generasjon mottok det. Presidenten kan bare opplyse at denne debatten spres internt på huset og også utenfor huset gjennom lyd og bilde, så det nok flere som følger den debatten enn de som til stede i salen. Det blir kanskje litt flere i salen litt senere i dag. Da neste taler interpellant, Nikolai Astrup, deretter statsråd Erik Solheim. Astrup. Takk, president. Vi får håpe det er mange som følger debatten også utenfor salen.
Statsrådens innlegg viser jo at det bred grad av enighet om intensjonene på dette området. Vi alle, jeg tror jeg kan snakke på vegne av alle partiene I Stortinget, opptatt av å bevare det biologiske mangfoldet I Norge. Men det klart, våre barn, som statsråden var inne på, kommer ikke til å måle oss på våre gode intensjoner, men på vår evne til å levere resultater. Og det veldig positivt at regjeringen kommer til å legge frem en nasjonal handlingsplan for hvordan Aichi-målene skal følges opp. Det kunne vært interessant om man også kunne si noe om når vi kan forvente at den kommer til Stortinget. Vi vet jo at det kort tid til 2020, og I likhet med klimautfordringen så dette en utfordring som det haster å gjøre noe med. Statsråden var kanskje ikke I så stor grad inne på de dilemmaene som vi møter hver eneste dag, enten det bedrifter eller kommuner eller andre, når man I det ene øyeblikket har et ønske om å, et legitimt ønske om å skape arbeidsplasser og bidra til utvikling, og på den andre siden så risikerer man å gjøre det på bekostning av artsmangfoldet. Så hvis han kunne si litt mer om det, så hadde det vært bra I tillegg. Men det han var inne på, som interessant, at det viktigste og rikeste biologiske mangfoldet I områder der det bor flest mennesker. Dette gjør det enda mer krevende å nå de målene vi har satt oss. Og spørsmålet til statsråden må jo også være om han mener at kommunene, om regjeringen kan gjøre mer for å bidra til å sette kommunene I stand til å gjøre mye av den jobben som kommunene bør og skal gjøre på dette området. President, så vil jeg I og for seg avslutte med å slutte meg til at vi har en god naturtilstand I Norge. Det betyr ikke at den ikke kan bli bedre. Det betyr heller ikke at den ikke kan bli verre. Så politiske valg avgjør det. Og så jeg til slutt også glad for at statsråden enig med Høyre I at skognæringen ikke annet enn en god alliert I kampen for å ivareta artsmangfoldet. Vi vet at svært mange av de artene vi ønsker å svært mange av artene som står øverst på listen over arter som vi skal ta vare på, de lever I skog. Og derfor det viktig at vi fortsetter det samarbeidet med skognæringen, og de tar det ansvaret som de skal ta. Neste taler statsråd Erik Solheim, deretter Erling Sande. Statsråd Solheim. President, det området vi snakker om nå et av de områdene har skjedd mest under den rødgrønne regjeringen, og jeg gjennomgikk en serie av de tiltakene som satt I verk, men det også et område det må skje ytterligere ting framover. Jeg tror vi trenger flere ting. Vi trenger for det første en, hva skal man kalle det, et mer tydelig politisk, filosofisk ståsted, og det å kunne skape større forståelse for I praksis å følge den ideen om at når vi overlater kloden til neste generasjon og kommende generasjoner I samme stand eller forbedret stand fra hva vi overtok den, det jeg kaller den tradisjonelle, gode, gamle, norske bondemoralen, men den eksisterte I de fleste andre samfunn også, å få det overordnede perspektivet ut ville være en stor hjelp. Fordi det å måle de daglige beslutningene mot denne typen rettesnorer som vil hjelpe oss. Så må vi for en ha et sterkt blikk på hvordan økonomiske og miljømessige beslutninger peker sammen. For det største problemet vi har det enkle at mens fortjenesten ved å ødelegge natur som regel privatisert, så kostnadene ved å ødelegge natur som regel sosialisert. Det vil si at en enkel person, en bedrift eller for den del et land kan ha økonomisk gevinst av å ødelegge natur, mens kostnadene ved det, de betales av skattebetalerne, samfunnet totalt sett, eller kommende generasjoner. Og det gir overhovedet ikke mening at man ikke I en kalkyle av kostnader og ulemper tar ødeleggelse av natur med. Verden proppfull av eksempler på hvordan bedrifter, stater og enkeltpersoner har ødelagt natur for enorme beløp,
for å oppnå svært små økonomiske gevinster. Et klassisk eksempel som ofte trekkes fram rekefarming i sørlige Thailand, hvor man hadde enorme økologiske konsekvenser, store kostnader, men gevinsten for de som drev med det var der, men den var veldig liten. Og også i Norge vil vi kunne se mange eksempler på at kostnadene er sosialisert, fortjenesten er privatisert. Og det er et av hensiktene å sette ned et utvalg som ledes av Stein Lier Hansen, og se på hvordan man kan få en bedre samspill mellom økonomiske og miljømessige faktorer. Her er også en veldig god dialog, for eksempel med Storebrand, som er et stort norsk selskap, som har vist stor interesse for dette. Kommunene må settes bedre i stand til å håndtere disse utfordringene. Vi sendte ut og ga hver kommune ansvarsart, som er en oppfølging av dette. En del kommuner har gjort ingenting med det. En god del kommuner har gjort en god del. Noen kommuner har gjort en fantastisk mye med det. Men det er klart at mange kommuner har ulike grader av ressurser her, og det bygger opp miljøkompetansen i kommunene, og gjør det lettere for kommunene å tappe av miljøkompetansen i fylkeskommunene, fylkesmann og de statlige etater, er et helt avgjørende tema. Når det gjelder skogbruksnæringen, bør vi ha samme forhold til den som til oppdrettsnæringen og andre næringer. Alle næringer trenger press for å gå stadig videre mot miljømål, men det må skje dialog med næringen. Neste taler Elling Sande, deretter Borghild Tenden. Sande. Gode president, det er en viktig debatt representanten Astrup løfter, og jeg tror jo også at engasjementet er større enn det som nødvendigvis oppmøtet i salen viser, selv om vi må jo i hvert fall ta til etterretning at vår art er representert med individer ulik politisk avskygging. Mangfoldet er viktig, som Astrup sa. Naturmangfoldet er viktig. Det er viktig for mat. Det er viktig for naturmiljø. Det er viktig som ikke minst genetisk bibliotek, som var nevnt av representanten. Og det er viktig å bevare for å oppfylle det som blir referert til den gamle bondetanken, nemlig dette med å overlate jorda i minst like god tilstand som en selv overtok den i. Og det er gledelig at så mange også teker opp igjen dette. Dette er jo et av de eldste formuleringene i Senterpartiet sitt program, men det er jo også en tanke som heldigvis har støtte langt utover det. Så er det sånn at selv om den politiske semja er brei, så vet vi at det biologiske mangfoldet er trua. Klimaet vårt er i endring, det blir varmere på kloden vår, og ikke alle arter er like tilpassningsdyktige i forhold til det. I de verst tenkelige scenarioer altså FNs klimapanel opererer med, så viser den til et mulig tap av artmangfold på opp til 40%, og det er jo uhyre dramatisk. Det er riktig nok worst case scenario, men alle scenarier medfører en fare for tap av biologisk mangfold. Derfor så er klimadebatten en av de viktigste debattene, også i forhold til biologisk mangfold. Vi refererer ofte til denne debatten og kobler den til vår arts sin sjanse for å overleve, eller den muligheten, eller den trusselen klimaendringene betyr for mennesket. Men det er jo i høyeste grad en trussel, og kanskje også en langt større trussel for mange andre arter på din jorda vår. Derfor så er både aktiv klimapolitikk, god arealbruk som her er nevnt, viktige svar på hvordan vi ivaretek det biologiske mangfoldet. Svært, svært ofte, president, så blir svaret over alle svar vern. Og jeg har lyst til å dvele litt ved det, for det er ikke alltid sånn at vern er svaret. I noen tilfeller er vern en god redskap, men det er direkte underkommunisert at veldig mange arter og trua arter, ikke minst i vårt land, lever i, ikke på grunn av vernet, men på grunn av en aktiv forvaltning av areal. Gjennom et levende kulturlandskap så sikrer vi nær 30% av rødlisteartene våre overlevelse. Og hvis Høyre virkelig ønsker å bidra i forhold til det biologiske mangfoldet, så burde den jo også da se hvordan den best mulig kunne utforme politikken sin for å sikre det kulturlandskapet i framtiden. Og jeg vil si der har partiet Høyre en lang, lang vei å gå. Og så er det sånn at i all for stor grad i disse debattene så løfter en fram da
noen arter framfor andre arter, spesielt som, hva skal jeg si, nesten som fasiten på det biologiske mangfoldet. Det ser vi igjen i sentrale medier, vi ser det igjen i debatter i denne sal, vi ser det igjen i engasjementet til enkelte naturvernorganisasjoner. Og det er en grunn til, tror jeg, president, eller det er i hvert fall sånn at jeg tviler på at vi får oppleve at det står demonstranter ut på denne plassen utenfor Stortinget med skilt som sier «La svartkurla leve» eller «Ta vare på parrykknoppurten». Dessverre. Men hvis den mener alvor med ivaretakelse av biologisk mangfold, så skulle vel det bety at alle arter er like mye verdt i artsmangfoldet vårt. Det vil si at en ulv skulle være like mye verdt som en lavart, en sjelden lavart eller en sjelden urt. Og sånn framstår det ikke. I stedet så er debatten ofte preget av en avansert form for artsdiskriminering, der store arter med mye hår og kjøtt på menyen har betydelig mer fokus enn det andre arter har. Avslutningsvis, statsråden har på en god måte gjort greie for det breie arbeidet som regjeringen gjør for å ta vare på artsmangfoldet, og som regjeringsparti så støtter Senterpartiet dette arbeidet. Og samtidig så er det sånn at i dette arbeidet så er det også en enighet utover regjeringspartiet i Stortinget, der jeg opplever et bredt engasjement kring de temaer som interpellanten røyser. Neste taler er Borghild Tenden, deretter Aksel Hagen. Tenden. Takk, president. Jeg vil også takke interpellanten som reiser denne viktige saken. Fordi naturmangfold er grunnmuren. Menneskene bygger samfunn og økonomi på. Derfor er det dramatisk for livet på kloden når mangfoldet av arter utryddes i et tempo som er minst 1000 ganger så raskt som naturlig. Robuste økosystemer med stort mangfold av arter og gener sikrer tilgangen til mat og rent vann. Naturressursene vi utnytter for å bygge hus og skaffe energi. De fattige delene av verdens befolkning er de som rammes først, og mest direkte når naturmangfoldet forsvinner. Ødeleggelse av naturlige buffere som økosystemene utgjør forsterker virkningen av naturkatastrofer som tørke, flom og flodbølger. Ifølge en rapport fra Naturvernforbundet er dette katastrofer som årlig rammer 270 millioner mennesker og forårsaker 124 000 menneskers død. Degraderte og forurensede økosystemer er de viktigste årsaken til at 900 millioner mennesker mangler rent drikkevann. Samlet er verdien av økosystemtjenestene globalt anslått til 21-27 000 milliarder dollar. Men også i Norge har vi langt igjen før naturmangfoldet er trygget. På den norske rødlisten fra 2010 er det ført opp 4599 arter, hvorav 2398 er truet og 1284 nær truet. Viktigst for naturmangfoldet i Norge er endringene i hvordan områdene brukes. Utbygging av naturområder uten at det tas hensyn til naturmiljøet gjør at dyr og planter fortsatt er truet. Det lønner seg ofte for kommuner og bedrifter å ødelegge natur fremfor å ta vare på den. Utbygging av et hyttefelt, en vei eller en kraftstasjon som gir inntekt både til kommunene og bedriftene, uten at kostnadene for naturødeleggelsene er synlige. President, det er ingen partier som går til valg på å redusere det biologiske mangfoldet, kanskje med unntak av de store rovdyrene våre. Men nedbygging kommer som en konsekvens av en mengde mindre vedtak, som for eksempel infrastruktur og næringsutvikling, som også interpellanten utfordret miljøvernministeren på. Dette kan i visse tilfeller skyldes mangel på fagfolk og kompetanse i kommunene. Det er derfor Venstre ønsker større og mer robuste kommuner. Men like ofte er det ulike hensyn som stilles opp mot hverandre, og da taper dessverre naturmangfoldet bit for bit. President, det er mange tiltak som kan settes i gang mot dette. Venstre har foreslått noe i sitt alternative budsjett, som økt skogvern og mer til opprydding av norske fjorder. Men det er også rom for flere initiativ. En god start er å si nei til nye utslippstillatelser som avfall og miljøgifter som skader naturmangfoldet.
Et annet åpenbart tiltak vil være å opprette de første petroleumsfrie områdene. Avslutningsvis, president, listen over tiltak er svært lang, og det ville ta alt for lang tid for meg å gå systematisk gjennom alle tiltakene under hvert av de 20 målene i strategisk plan for Nagoya. Men jeg vil utfordre miljøvernministeren på et tiltak, president, som også interpellanten var inne på i sin første, eller i sin innledning. Mener miljøvernministeren at det er sunn fornuft å bruke offentlige ressurser over statsbudsjettet på støtteordninger som er direkte skadelige på naturmangfoldet, som for eksempel bygging av skogsbilveier og drift i vanskelig terreng, og CO2-fritak for fiskeflåten? Dette er saker Venstre er opptatt av, og som vi jevnlig får pepper for her i Stortinget, president. Neste taler er Aksel Hagen, deretter Oskar J. Grimstad. Hagen. President, som primært en lyttende vara for Snorre Valen, som gjorde den første interpellasjonsdebatten meg litt deprimert, men sånne her mangfoldsdebatten, den synes jeg er svært oppløftende og interessant. Depresjonen i forrige debatt, det skyldtes litt, altså det var alltid en god og lærerik debatt for meg, det skyldtes litt den der sluttet orden-idealet som blant annet Frank Bakke Jensen argumenterte for. Jeg tror nemlig mye mer på mangfold, og da over på denne debatten her. Og jeg er rett og slett imponert over både å lese og høre Nikolai Astrup. Det er et politisk veldig sterkt innlegg som sagt imponerer meg og inspirerer meg i det videre politiske arbeidet, ikke minst i mitt eget hjemfylke Oppland, der vi ofte kommer opp i dilemmaer, og det er ordet har vært brukt i tidligere innlegg her, som nettopp går inn på denne problematikken her. Dette her er et svært vanskelig tema. Jeg tror en årsak til at så få av oss er i salen, er at nettopp på grunn av at det er såpass vanskelig å bli konkret på dette her, så er det litt lett å skygge unna. En problematikk som allerede har vært tatt opp går på denne bruk-vern-problematikken, som jeg tror det er helt riktig å si at vi har i hvert fall tidligere ment at det har vært et skarpere motsetningsforhold mellom bruk og vern enn det som nødvendig er, og inn i denne mangfoldsdebatten. Et annet dilemma som jeg synes er enda vanskeligere og gir enda dårligere debatter ofte ute i kommuner og fylker, er litt denne debatten mellom statlige og kommunale myndigheter, som har blant de, som ikke minst har to dimensjoner i seg. Hvem er den verste når det gjelder å true biologisk mangfold? Altså er det staten sin arealbruk og staten sine disposisjoner som er største problemet, eller er det det de ulike kommuner og fylkeskommuner gjør? Altså, et argument fra en kommunerepresentant er igjen av typen at staten selv legger ingen begrensninger på sin, for eksempel, nedbygging til dyrka mark, eller bruk av annen natur ved statlig vegbygging, mens en selv som kommune har veldig strenge regimer på langt mindre arealbruksendringer. En annen debatt som har med stat-kommune-forholdet å gjøre, går jo på det her med hvem er best egnet eller best kompetent til nettopp å kunne bestemme hva som er fornuftig arealbruk i kommunen sin. Og dette er ofte, jeg ser at det er vanskelige debatter, men det blir ofte dårlige debatter, der den i stor grad skylder på hverandre, mer enn at bli enig med hvordan skal hjelpe den til en anstendig arealbruk fremover. For å kunne få løftet dette mer kraftig opp og frem, som flere har vært inne på, så tror jeg kanskje det har noe med måten vi måler samfunnsendring på, måten vi måler om vi synes at samfunnsutviklingen går i riktig retning. Vi har jo hatt en veldig interessant debatt, synes jeg, omkring at det her med å egne det bruttonasjonalprodukt, egne endring i bruttonasjonalprodukt, hvor egnet er det som en målmetode. Her har vi fått spennende innspill på det her med at vi burde trekke inn lykke. Ikke minst partiet KrF har vært veldig flinke til å trekke opp det som en interessant debatt. Og man kan jo da lure på, da, inni av debatten her, om ikke også nettopp det her med utviklingen i biologisk mangfold, og burde være et nærmest et kriterium for å se hvordan vi lykkes
med samfunnsutviklingen vår. Og grunnen til at jeg sier dette er at jeg tror jo på mange måter at vi har en samfunnsutvikling både i Norge og i verden for øvrig, som er såpass problematisk i forhold til å oppnå de djerve mangfoldsmålene våre her. Så det er nok på mange måter en litt sånn paradigmeendring vi må være på jakt etter her, mer enn å kunne liksom småpent fikle på den samfunnsutviklingen vi allerede er, eller som det samfunnssystemet som vi allerede alle er en del av. Så noe mer avansert metodikk rundt på å få registrert dette her, og sett dette her i sammenheng med samfunnsutvikling for øvrig, tror jeg kan være et bidrag inn i å løfte dette her mer opp og fram på dagsordenen. Så har vært nevnt av flere at hvis vi går ned på det kommunale nivået, så tror jeg bestemt, og det må jo en som er medlem av KUF-komiteen tro på, at dette her med kompetanse er veldig viktig. Jeg er overbevist om at det er for dårlig kompetanse, både faglig, men ikke minst blant kommune- og fylkestingspolitikere på at det temaet her. Og når du ikke har kompetanse, er det også vanskelig å bli politisk god og klok på det samme temaet. Neste taler Oskar J. Grimstad, deretter Nikolai Astrup. Grimstad. President, naturmangfoldlova fikk brei tilslutning da den ble vedtatt her i Stortinget. Og som interpellanten peker på i sin innledning, så er naturmangfold og økosystem viktig også for svært mange, og for livsgrunnlaget for svært mange. Undertegnede hadde glede av å delta på møtet i Nagoya i Japan i 2010 og lytte til den presentasjon og debatt som var rundt dette temaet. Og der er mange utfordringer. Men en av de store utfordringene er mangelfull kartlegging av naturmangfoldet vårt, og dette gir spillerom for feile og uhensiktsmessige konklusjoner i balansen mellom det moderne samfunn og naturmangfoldet. Som interpellanten peker på, så er skogen også en svært viktig del av naturmangfoldet, og frivillig vern av skog har vi sett flere gode eksempler på. Skogsnæringen har og vil være en positiv bidragsyter til frivillig vern. Men som representanten Sande også peker på, så er ikke alltid vern det rette virkemiddel. Balansen mellom naturmangfold og ivaretaking av det og næringsaktivitet er også avgjørende og kan være med å bidra til opprettholdelse av naturmangfoldet. Og for ofte kan vi se at vern bidrar til gjengroing og til skade for verneformålet. Vi ser når det gjelder 100-metersbeltet i strandområdet en brei gjengroing av disse områdene, fordi at de ikke blir brukt slik som de var tidligere. Vi ser fornminne, vi ser røyser som er gjengrodd, og som rett og slett ikke er synlig lenger på grunn av gjengroing. Og naturmangfoldloven og en rekke andre forskrifter kan faktisk brukes i en slik sammenheng i kommunal eller fylkeskommunal sammenheng, at gjengroing der også blir et stort problem. Dynamiske samfunn med store krav til effektivitet trenger et løsningsorientert regime, og endret arealbruk blir ofte stoppet grunnet viktig naturmangfold, som er begrunninger som blir brukt av byråkratiet. Jo, den kan nok være viktig, men spørsmålet også er den trua? Og vi ser også det at begrepet trua vil bli brukt. Men definisjonen på disse begrepene er høyst relevant å ta opp i en debatt om, fordi at de blir brukt på en slik måte at de er ofte ikke til slik at man forstår og aksepterer begrunninger. Når det gjelder lovverket, så er det viktig med legitimitet, og det er avgjørende for at man skal nå de målene en har sett seg. Det gjelder også for naturmangfoldloven, en viktig lov som også Fremskrittspartiet var opptatt av skulle bli vedtatt. Takk. Neste taler Nikolai Astrup, interpellanten, deretter statsråd Solheim. Astrup. President, la meg først få lov til å takke alle som har deltatt i debatten. Jeg synes det har vært mange gode innlegg, og det har jo også vist at det er bred enighet om intensjonene.
Og så gjenstår det selvfølgelig å se om vi også klarer å enes om konkrete tiltak både i denne sal og ute i kommunene. Det har vært reist noen problemstillinger som jeg har lyst til å kommentere. Representanten Sande hadde et lite stikk til høyre om vår landbrukspolitikk. Jeg vil jo replisere til han at det vel aldri så sterk sentralisering og omstrukturering i landbruket som når Senterpartiet sitter ved makten, og det ikke, vil jeg tro, intensjonen med hans politikk. Vår politikk, derimot, en politikk som også god for landbruket. Men jeg enig, han har brakt opp et poeng om at vern ikke alltid svaret. Det vi helt enige om. Og jeg vil understreke at fra høyre side det jo snakk om frivillig vern. Og utfordringen, som jeg også nevnte i min tidlegg, jo at skogbruksnæringen legger frem flere arealer med verdifull natur til for frivillig vern enn det regjeringen villig til å betale for. Slik at det står på penger, rett og slett, å få vernet mer av det mest verdifulle arealet. Så vil jeg gjerne takke representanten Hagen for et generøst innlegg. Det setter jeg stor pris på. Og han hadde jo også et vesentlig poeng når han trakk frem dilemmaene som ofte oppstår lokalt. Og jeg håper vi kan være enige om i denne salen at det viktig at vi bidrar til å redusere unødig konflikt og støy lokalt i vårt arbeid med å nå de målene som vi alle enige om at skal nås. Og det bringer meg over til statsråden. Jeg stilte han i sted et spørsmål om når vi kan forvente at en nasjonal handlingsplan kommer til Stortinget. Det bare 8 år til disse målene skal være nådd. De svært omfattende og ambisiøse. De høres uforpliktende ut, men skal du følge dem opp i praksis, så krever det svært så forpliktende handling. Og det viktig at Stortinget på så tidlig tidspunkt som mulig kommer inn og kan ta del i debatten og beslutningene om hvilke tiltak det skal være. Vi vet jo også at målet om å bevare det biologiske mangfoldet utfordres også av den relaterte problemstillingen klimaendringer. Vi vil se klimaendringer, enten vi klarer å stanse dem ved 2 grader, eller om de fortsetter videre derfra, så vil det påvirke det biologiske mangfoldet. Og ikke minst også i det perspektivet det viktig at vi kommer i gang, både med dette arbeidet og med klimaarbeidet. Takk, president. Siste taler i denne debatten statsråd Erik Solheim. Statsråd. President, la meg også starte med å takke Nikolai Astrup for en veldig spennende, å ta initiativ til en veldig spennende debatt, og for å sette på dagsorden helt avgjørende problemer som vi selvfølgelig skal fortsette å løse etter dette møtet. Jeg kan ikke nå si nøyaktig når dette vil bli framlagt. Jeg skal sørge for at en handlingsplan blir framlagt i en slik form at Stortinget selvsagt kan delta i debatten om det. Hvilken form får vi komme tilbake til? Jeg kan heller ikke si tidspunktet. Når det dog ikke så avgjørende, det jo fordi dette et område hvor utrolig mye har skjedd. Hvis du skal peke på området hvor den rødgrønne regjeringen har gjort utrolig mye, så det få områder hvor det har blitt gjort mer enn på naturområdet. Vi har fått gjennomført naturmangfoldloven, som det grunnleggende, og som regulerer altså bruk av natur der mennesker lever og bor. Selv om vern ikke hele svaret, så vern en viktig del av svaret. Vi har vernet flere nasjonalparker enn noen gang tidligere i norsk historie. Vi har tatt andre kontroversielle verneområder som Trillemarka, og det har vært satt vesentlig fart på skogvernet, selv om jeg er enig med Astrup at det må vernes mer skog. Vi har enten innført eller videreutviklet en serie andre instrumenter som naturindeks, rødliste, svartliste, og jeg nevnte en hel del andre tidligere, og miljøvernet. Departementets budsjett dramatisk økt i vår periode, og vekttyngden ligger på tiltak på dette området, som jeg har ment har vært så viktig at her har vi satset på, av og til på bekostning av andre områder som også fortjener oppmerksomhet, som for eksempel kulturminner. Men det har tatt et krafttak de siste årene på naturområdet, og de viktigste virkemidlene på plass, og så må vi en slik handlingsplan diskutere veien videre. Det viktigste og vanskeligste temaet som mange har vært inne på i debatten avveiningen mellom økonomiske, næringsmessige og andre interesser og miljø.
Og der er det min påstand at selv om vi er enige i prinsippet når vi snakker i store linjer, alt for ofte når det kommer til den konkrete avveiningen, tar motsatt ståsted. Eksempler på dette, det koster å si til Tvedestrand eller Halden kommune at vær så snill ikke bygge et boligområde der det vil ta kverken på klippeblåvingen, en sommerfugl som er veldig, veldig sjelden. Da ville det fint om det kunne en bred støtte til å ta en slik beslutning, fordi ellers så vil den arten dø ut i Norge. Mindre kontroversiell kanskje, men det må altså legges til rette for dverggåsa, og legges til rette ved at den kan lande steder i Sør-Norge på vei til Finnmark, der den har sitt viktigste område. Da må bøndene kompenseres for å ikke ta i bruk jorda så tidlig på året, slik at det kan være en havn for dverggåsa. Skal man bygge ut nye veier i området med stor salamander, så må det enten bygges på andre måter, eller man må legge til rette gjennom de økte kostnadene der, og ha en underjordisk tunnel som gjør at salamanderen kan passere veien. Det er alle disse store og kontroversielle, små og ikke så kontroversielle tiltakene i det daglige virksomhet som er prøven på om vi når målet, og jeg vil innby Stortinget til en grundigere debatt om dette senere. Da er debatt i sak 3, sak 2 avsluttet. Vi går til sak 3. Interpellasjon fra representanten Nikolai Astrup til beklager, sak 3. Interpellasjon fra representanten Anders B. Werp til nærings- og handelsministeren. Interpellasjonen lyder slik. Skogen i Norge øker sterkt både i volum og i tilvekst. Siden 1925 er stående volum fordoblet til 736 millioner kubikkmeter. Årlig tilvekst er mer enn fordoblet fra 10,7 til 25,5 millioner kubikkmeter. Årlig tilvekst er betydelig høyere enn årlig avvirkning. Skog i vekst binder store mengder CO2. Skogen representerer samtidig en betydelig ressurs for verdiskapning i distriktene, og skogen er en unik ressurs som råstoff for industriell videreforedling. Imidlertid ser man nå at den tradisjonelle trefordelingsindustrien i Norge sliter kraftig. Hvilke strategier har regjeringen for langsiktig og høy utnyttelse av skogressursene i Norge, og på hvilken måte vil regjeringen legge til rette for en fremtidsrettet industriell utvikling av nye produkter som er basert på råstoff fra norske tømmer. Første tale blir interpellanten Anders B. Werp, deretter statsråd Trond Giske. Werp. Takk, president. Denne interpellasjonen dreier seg om den industrien som ved siden av gruveindustrien antakelig har lengst historie her i landet. Skogindustrien har vært viktig for landet siden i første skipsbyggerier, sagbruk, kull og kjæremiler ble bygget. På mitt kontor har jeg et bilde som viser treforedlingsfabrikken i Drammensvassdraget i 1955. Da var det 33 fabrikker fra Hønefoss i nord til Hurumlandet i sør. Det var tusenvis av arbeidsplasser, høy verdiskaping, og det ga etterlengtede valutainntekter til landet etter krigen. Etter vedtaket om å stanse papirproduksjonen på Follum er det nå to av de 33 tømmerforbrukende fabrikkene igjen. Det er Hellefoss i Øvre Eiker, og det er Södra Cell i Hurum. Dette forteller mye om en industri som har vært gjennom store omstillinger og kraftig rasjonalisering. Og det er situasjonen som følger av vedtaket om å stanse produksjonen på Follum som er bakgrunnen for min interpellasjon. Vedtaket innebærer at ca. 700 000 kubikkmeter tømmer og 140 000 kubikkmeter flis må finne nye kjøpere. Produksjonen av ca. 380 000 tonn papir fjernes fra markedet, og over 350 ansatte mister jobben. Dette har store konsekvenser. I tillegg kan vi lese at flere andre treforedlingsbedrifter sliter tungt. Dette er naturligvis en del av et større bilde, hvor den grunnleggende faktoren er at papirforbruket går ned i de fleste steder i verden. I USA har papirforbruket gått ned med 60% de siste 10 årene. Internett og digital informasjonsformidling har kommet sterkere til fortrengsel for papir. Og i tillegg er det nå økonomisk urolige tider. President, la meg understreke den store betydningen treforedlingsindustrien også har for sagbruksindustrien og for skogeierne.
Når et tre avvirkes i skogen, så går halvparten, den nedre delen av treet, til sagbrukene for produksjon av trelast. Resten av treet leveres til treforedling for produksjon av papir og cellulose. På sagbruket får man ut trelast av halve tømmervolumet. Resten selges til treforedlingsindustrien i form av flis. Det vil si at ca. 70% av alt tømmer som avvirkes i Norge ender opp i treforedlingsindustrien. En reduksjon av produksjonskapasiteten her vil altså også ha konsekvenser for sagbrukenes inntjening, og ikke minst vil det gå ut over skogeierne og markedet for deres tømmer. President, men når vi vet at trefiber fra norske skoger har kvalitetsegenskaper og bruksegenskaper som på langt nær er utnyttet, da må vi se etter nye posisjoner for industriell utvikling av dette unike råstoffet. Norge har store og økende skogressurser, og vi er trolig blant de land i verden som har størst tilvekst i forhold til det kvantum som tas ut gjennom hogst hvert år. Dette kombinert med råstoffets gode egenskaper gir i seg selv et tydelig bilde av det store potensialet for ytterligere næringsutvikling. Skogindustrien er miljøvennlig prosessindustri, og kanskje landets mest komplette verdikjede. Den er basert på miljøvennlige og fornybare norske råvarer, med solide norske kompetansemiljøer og med innsats av fornybar norsk vannkraft. Norsk treforedlingsindustri selger stort sett på det internasjonale markedet. Fra bransjehold hevdes det at alt som kan produseres av olje, også kan produseres av trefiber. Og det er tankevekkende og oppløftende å høre fagfolk fra treforedlingsbedriften Borregaard fortelle at 25% av deres produkter ikke engang eksisterte for 5 år siden. Dette er et godt bilde på nytenkning og gode muligheter for en hel næring. Og det er derfor viktig at man nå så raskt som mulig legger større kraft inn i arbeidet med å se på utviklingsmuligheter for nye produkter og produktlinjer basert på miljøvennlig norsk trefiber. Vi ser konturene av en overgang fra begrepet treforedlingsindustri til trekjemisk industri. Derfor må det raskt etableres en strategi for å videreutvikle disse mulighetene. Her har naturligvis næringen hovedansvaret, og den må selv være drivkraften for de industrielle og kommersielle dimensjonene i en slik strategi. Men myndighetene må selvfølgelig også bidra til å understøtte en framtidsrettet strategi. Infrastruktur, en næringsvennlig skogpolitikk, energipolitikk, fagutdanning og forskning. Staten kan bidra til å åpne internasjonale markeder for norsk industri og legge til rette for gode rammebetingelser generelt. Dette er noen stikkord for statens rolle. I tillegg er det avgjørende at strategien er tilpasset næringens behov for omstilling. Høyre vil rose statsrådens initiativ til å opprette en arbeidsgruppe for treforedlingsindustrien. Vi tolker det som et første skritt i retning av en strategi hvor myndighetenes målsettinger og virkemidler ses i sammenheng. Arbeidsgruppen bør arbeide raskt og effektivt, og dens konklusjoner må være godt forankret hos næringen. President, i en interpellasjon om treforedlingsindustrien fra representanten Lise Kristoffersen den 28. mars 2011 uttaler næringsministeren seg om eierskapet i næringen. Sitat, det betyr ikke at den trenger statlig eierskap for å lykkes. Det finnes også mye privat kapital og eiere som bidrar i denne sektoren. Sitat, slutt. Jeg er helt enig med statsråden i dette. Og den stolte norske historien om treforedlingsindustrien viser til fulle at ikke minst skogeierne, altså råstoffleverandørene, både har vært ansvarsfulle, initiativrike og handlekraftige for å utvikle industrien. Vi så det allerede i 1918, da Skogeierforbundet var en viktig drivkraft for hjemkjøpet av Borregaard, og vi så det igjen på 60-tallet ved etablering av Nordenfjelske treforedling, som nå heter Norske Skogindustrier, og også her sto Skogeierforbundet bak initiativet. En strategi fra statens side må derfor bygge opp under slike langsiktige initiativ, som jeg håper både skogeiere, industrien selv og andre langsiktige investorer vil fremme i tiden som kommer. President,
Det er særlig tre temaer som er absolutt obligatoriske i debatten om treforedlingsindustrien. Det er råstofftilgang, det er energipolitikk, og det er infrastruktur. Råstofftilgangen er en akilleshæl for skogindustrien. Høyre forutsetter at regjeringen fører en næringsvennlig skogpolitikk. Det var med betydelig overraskelse vi så at det ikke er formulert et klart mål for årlig avvirkning i den landbruksmeldingen som nylig ble lagt fram. En offensiv målsetting om dette ville vært motiverende for både skogeiere og industrien i deres langsiktige planlegging, fordi det ville skapt trygghet for myndighetenes pådriverrolle på dette feltet. Tvert imot opplever man flere steder i landet, særlig miljømyndighetene, som en motkraft til skognæringen, i form av restriksjoner på bygging av nødvendige skogsveier og pålegg om, som følge av såkalte inngrepsfrie naturområder. Høyre håper næringsministerens initiativ klargjør de næringsmessige perspektivene i denne situasjonen. Skognæringen har virkelig vist at de tar sitt miljøansvar på alvor. Det kan sikkert landbruksministeren også fortelle mye om. Når det gjelder energipolitikken, så er det etablert en garantiordning for kraftkjøp. Denne ble godkjent av EFTAs overvåkningsorgan ESA i mars 2011. Høyre konstaterer at denne ordningen er noe helt annet enn det regjeringspartiene uten forbehold presenterte i valgkampen 2005. Videre har vi endelig fått på plass grønne sertifikater. Men med oppstartstidspunkt fra 2009, så vil for eksempel ikke Södra selv fullt ut kunne nyttiggjøre seg disse her i Norge. Skognæring og skogindustri er svært transportintensive næringer. Høyre forutsetter at man legger til grunn en offensiv strategi på dette området som imøtekommer næringen og industriens behov for kostnadseffektiv transport. Det er på bakgrunn av disse momentene jeg stiller følgende spørsmål til statsråden. Hvilke strategier har regjeringen for langsiktig og høy utnyttelse av skogressursene i Norge? Og på hvilke måter vil regjeringen legge til rette for en framtidsrettet industriell utvikling av nye produkter som er basert på råstoff fra norsk tømmer? Neste taler er statsråd Trond Giske, deretter interpellanten. President, interpellanten tar opp situasjonen for og mulighetene til skog- og treindustrien i Norge. Gode vilkår for treforedlingsindustrien og hele den skog- og trebaserte næringen er noe som opptar både meg og regjeringen. Vi ønsker å stimulere lønnsom næringsvirksomhet fremover basert på våre skog- og treressurser gjennom å bidra til omstilling, satsing på kunnskap og innovasjon. Utviklingen i Europa er en utfordring for eksportrettet næringsliv. Treforedlingsindustrien har en meget høy eksportandel. De seneste månedene har utfordringene for denne industrien blitt synliggjort. Norske Skog besluttet like før jul å legge ned produksjonen ved papirfabrikken på Follum med virkning fra mars i år. Mer enn 350 ansatte berøres direkte. Ved Hunsfoss fabrikker i Vennesla ble produksjonen stengt i høst. Begge disse fabrikkene har hatt mer enn 100 års papirproduksjon. Ved Södra Cell Tofte i Hurum og Södra Cell Folla i Verran ble mange ansatte permittert før jul. Norsk treforedlingsindustri har over tid vært gjennom betydelige omstruktureringer. Næringen har vært under press på grunn av sviktende markeder, blant annet som følge av mer elektronisk kommunikasjon til erstatning for bruk av papir. Produksjonen har blitt konsentrert om stadig færre produksjonsenheter. Til tross for opplagte utfordringer bør treressursene og den tunge kompetansen vi har på dette området imidlertid gi spennende utviklingsmuligheter. Vi må erkjenne at myndighetene ikke kan gjøre noe med endrede markedsforhold, redusert etterspørsel og omfattende strukturelle endringer i næringsgrener. Regjeringen vil imidlertid gjennom gode rammevilkår bidra til at lønnsom næringsvirksomhet basert på skog- og treressurser kan videreutvikles. President, vi har store skogressurser i Norge. Skogressursene er mer enn doblet i løpet av de siste årene. I dag vokser det, som interpellanten peker på, mer enn dobbelt så mye skog som det hogges. Norske skoger tar opp CO2 tilsvarende 50% av de samlede norske klimautslippene. Regjeringen legger stor vekt på at skogressursene tas i bruk på en bærekraftig måte for å øke verdiskapingen. I regjeringens stortingsmelding om landbruks- og matpolitikken som nylig ble lagt fram, varsles det blant annet at innsatsen for å øke bruken av tre skal videreutvikles. Dersom etterspørselen etter råstoff fra skogen øker, skal det legges til rette for økt hogst og uttak av skogbiomasse.
Vi har mye næringsvirksomhet mange steder i ulike ledd av verdikjeden for skog og tre. Treforedlingsindustrien er en viktig del av det skog- og trebaserte næringslivet i Norge. President, rammevilkår på kraft- og miljøområdet er viktig for treforedlingsindustrien. Treforedlingsindustrien bruker mye kraft som innsatsvare i sin produksjon. Regjeringens tiltak for å styrke kraftforsyninger og styrking av industriens kraftvilkår er derfor viktig. Blant annet styrkes produksjonen av fornybar kraft gjennom etableringen av det felles elsertifikatmarkedet med Sverige fra og med 1. januar i år. For ikke å svekke bedriftens konkurransekraft er imidlertid treforedling og annen industri med høyt kraftforbruk unntatt fra sertifikatplikten. Vi har etablert en garantiordning for industriens kjøp av kraft med en ramme på 20 milliarder kroner. Jeg er glad for at Statkraft har inngått nye langsiktige kraftkontrakter med flere treforedlingsbedrifter som Norske Skog i Skogn, Södra Cell Folla og Hunton Fiber på Gjøvik. President, regjeringen har en offensiv politikk for å møte klimaendringene med nye virkemidler. Regjeringen er samtidig opptatt av å beholde og utvikle miljø- og energieffektiv industri i Norge og Europa parallelt med utviklingen av klimavirkemidlene. Regjeringen har lagt til grunn at EUs reviderte klimakvotedirektiv skal implementeres i Norge på en slik måte at kvoter tildeles til norske bedrifter på samme måte som innenfor EU. Regjeringen arbeider aktivt med spørsmål om kompensasjon for karboninnslag i kraftprisen. Dette er spørsmål som er viktig for treforedling og hele prosessindustrien. President, norsk treforedlingsindustri er høyteknologisk og internasjonalt rettet. Norske Skog er fortsatt en verdensledende produsent av avis og magasinpapir. Borregaard er verdensledende bioraffineri med sterke markedsposisjoner innenfor trebaserte biokjemikalier. Det bør ligge mange spennende utviklingsmuligheter i denne næringen. Forskere mener for eksempel at alle produkter som lages av olje også kan lages av biomasse. Mulighetene er enorm. Biomasse er grønn olje. Men fremtidens muligheter kan kun realiseres gjennom omstilling, forskning og innovasjon. Vi må ha bedrifter med høy kompetanse og omstillingsevne. Myndighetene skal spille rollen som tilrettelegger for at næringen selv lager nye produkter som er fremtidsrettet og som gir trygge arbeidsplasser. Flere ordninger og programmer innenfor virkemiddelapparatet bidrar til prosjekter innenfor tre- og treforedling. Miljøteknologiordningen Innovasjon Norge ble etablert som en øremerket tilskuddsordning i 2010 med 140 millioner kroner. Det største tilskuddet på 58 millioner kroner ble innvilget i desember 2010 til Borregaard Industrier i Sarpsborg til utvikling av pilotanlegg for andre generasjons biodrivstoff. Regjeringen har gjennom trebasert innovasjonsprogram, som også administreres av Innovasjon Norge, videreført og styrket satsingen på bruk av tre som konstruksjons- og bygningsmateriale. Et aktuelt og spennende prosjekt som har fått bidrag fra dette programmet er det spektakulære kulturhuset i Kristiansand, som åpnet her om dagen med en imponerende bølgevegg i lokal eik ut mot sjøkanten. President, regjeringen tar utfordringene for treforedlingsindustrien på alvor. På denne bakgrunnen har landbruks- og matministeren nå nedsatt en arbeidsgruppe som skal se nærmere på utviklingen av norsk treforedlingsindustri og vurdere tiltak og rammevilkår som kan bidra til omstilling, lønnsomme og innovative bedrifter. Det vil ikke minst være viktig å se på forskning og innovasjon i denne sektoren, inkludert relevante ordninger for treforedlingsindustrien innenfor det offentlige virkemiddelapparatet og hvordan disse benyttes av næringene. Arbeidsgruppa skal vurdere tiltak som kan bidra til verdiskaping i treforedlingsindustrien. I arbeidet som nå settes i gang vil det være god kontakt med treforedlingsbedrifter og næringens organisasjoner. President, selv om utviklingen av treforedlingsindustrien er bekymringsfull, må vi ikke svartmale. Norge har den høyeste verdiskapingen i Europa med unntak av Luxemburg. Norge har en svært produktiv økonomi og et omstillingsdyktig næringsliv. Det er et godt utgangspunkt for fremtiden. Vi må nå se fremover og rette fokuset mot mulighetene. Det er ikke nytt at næringen i Norge har møtt utfordringer før, men har evnet å se nye muligheter. Det er lange tradisjoner i Norge for at satsing på omstilling og nyskaping over tid har ført til et mer robust og lønnsomt næringsliv, nye jobbmuligheter og mer attraktive arbeidsplasser. Neste taler blir interpellanten Anders B. Werp, deretter statsråden. Werp. Takk, president. Takk også til statsråden for svaret. Jeg viste i mitt hovedinnlegg til interpellasjonen den 28. mars i fjor, og der hadde næringsministeren et særdeles godt og offensivt utsagn, nemlig at for regjeringen er det skogens år hvert år, sa næringsministeren med henvisning til at fjoråret var FNs skogår. Så det burde jo tale godt for næringens rammevilkår. Og et av mine poeng i hovedinnlegget var jo at vi snakker her om en næring hvor råstofftilgangen, nær sagt gjennom alle år i næringen i treforedlingsindustriens historie, har råstofftilgangen
vært et hovedpoeng for investeringer, satsing og utvikling. Og det er det fortsatt, president. Og jeg vil etterspørre også næringsministerens fokus på nettopp det feltet. For jeg har med meg her et utdrag fra Trønder-avisa fra et halvt år siden, som har med henvisning til Norske Skog på Skogn, som sier at de sliter kraftig på grunn av mangel på lokalt trevirke. Og de legger det over på at i Midt-Norge så er det så store skogarealer som er underlagt såkalt inngrepsfri naturområder, og som fører til at skogeierne ikke kan bygge helt nødvendige skogsveier for å få ut tømmeret, president. Da kan jeg fortelle næringsministeren, og det er jeg sikker på at han også er klar over, at inngrepsfrie naturområder ikke er lovfestet, men fører til store restriksjoner på skogeierne, og dermed også råstofftilgangen for treforedlingsindustrien. Og dette berører naturligvis også statsrådens eget valgdistrikt. Miljøvernministeren sitt svar på det dagen etter, i samme avis, er at næringen svartmaler og overdriver. Og når vi får den type politiske utfordringer på toppen av de markedsmessige utfordringene som en stor næring møter til daglig, da er mitt spørsmål til statsråden, ser næringsministeren noen perspektiver i dette, hvor også hans departement bør engasjere seg kraftigere for å tilrettelegge for bedre og mer effektiv råstofftilgang for treforedlingsindustrien? Takk. Statsråd Trond Giske, deretter Arne L. Haugen. Statsråd. President, jeg ser absolutt muligheter for at vi kan engasjere oss mer. Dette er, som jeg sa i mitt hovedinnlegg, en tradisjonsrik næring som tar hele bransjen i ett, skogsfolka og treforedling og byggvare helt fram til kunden, så er det kanskje 25 000 ansatte i denne sektoren. Og det er veldig mange distriktsarbeidsplasser. Hvis disse arbeidsplassene forsvinner, så er det ofte i mer næringsfattige strøk, så det har alvorlige ringvirkninger for mange andre arbeidsplasser også i dette nærmiljøet. Og jeg må si, president, det skjærer meg hjertet når en bedrift som Follum går over ende. 140 års bedriftshistorie. De har altså overlevd to verdenskriger, den store depresjonen, ulike politiske vinder og internasjonale kriser, og så må de trekke inn årene. Det skjer, president, at bedrifter legges ned, og mye av fornyingskraften i næringslivet handler jo også om at nye arbeidsplasser oppstår og gamle forsvinner, så det må vi akseptere. Men at vi i Norge ikke lenger skal kunne drive lønnsom næringsvirksomhet på den enorme ressursen som skogen vår er, det har jeg vanskelig for å forestille meg. Men den er annerledes enn den var før. Det er nye produkter, det er nye produksjonsmetoder, det er kunnskap, det er teknologi, det er innovasjon. Det er slik vi har blitt konkurransedyktige på andre sektorer. Den kompetansen vi legger inn i hver arbeidsplass, de produktene som vi utvikler som er unike på et internasjonalt marked, og den effektiviteten som vi produserer disse med som avgjør. Der får vi samarbeid på tvers av departementene. Vi og Landbruksdepartementet har god kontakt rundt dette. Vi må bruke de virkemidlene vi har innenfor Forskningsrådet, Innovasjon Norge, Miljøteknologiordninger og så videre. Og så får vi også samarbeid tett med de bedriftene, investorene, gründerne, entreprenørene som vil utvikle denne næringen, og alle de fantastiske ansatte som finnes i denne næringen. Og her må vi også spille på lag, tror jeg, med lokale næringsvirkemiddel. Fylkeskommunen har en stor oppgave i næringsutvikling, og dette er jo særlig viktig næringsgren i noen viktige deler av landet. Så president, svaret er ja, vi skal bruke de virkemidlene vi har, og vi skal se spesifikt på denne næringen, hva som skal til for å lykkes i fremtiden. Neste taler er Arne L. Haugen, deretter Per Roar Brevold. Haugen. President, takk til representanten Werp for en meget aktuell interpellasjon.
og at den reiser problemstillinger som opptar oss rødgrønne politikere sterkt. Jeg viser også til næringsministerens svar, som viser at dette er spørsmål som regjeringen arbeider meget aktivt med. Det er bra og nødvendig. Som det er sagt tidligere her, så er treforedling en eksportrettet bransje, og den sliter internasjonalt, og særlig i Europa, med fallende etterspørsel og dårlig lønnsomhet på tradisjonelle produkter, ja, så er tida mer enn moden for å få mer tyngde og kraft i forskning og utviklingsarbeid. Råvarene, grunnlaget, har vi. Og jeg vil advare mot alt for mye svartmaling. I Trøndelag, for eksempel, er situasjonen for tiden at skogindustrien får for lite tømmer. Det er for lite sagtømmer, massevirke og energiflis. Utfordringen er å få opp avvirkninger. Norske skog trenger mer massevirke. Og det er et paradoks at kun 40% av tilveksten utnyttes. Nesten 6 av 10 dekar skogareal i Trøndelag defineres som gammel skog. Andelen gammel skog er den somme nå som for 10 år siden. Men det er 13% mer skog i Trøndelag enn for 10 år siden. Og jeg mener at under forutsetning at det drives et aktivt planteforedlings- og skogkulturarbeid, så illustrerer det her at det er enorme ressurser å ta. Noe av det samme skogbildet har vi over hele Øst- og Sør-Norge, i tillegg til at vi har Vestlands- og kystskogbruket. Store ressurser. Men det avvirkes for lite. Jeg var på skogdag i Trøndelag forleden lørdag og opplevde en kommune der avvirkningen i 2011 var mer enn fordoblet fra forrige år, uten at det var satt inn spesielle virkemidler, men med at det var en ekstra god innsats fra skogeiersamvirket. Det viser at det går an å løfte seg og få fram mer tømmer. Men det må settes i verk tiltak for et aktivt og bærekraftig skogbruk over hele landet. Det er viktig også i klimasammenheng, slik statsråden var inne på. Og det, jeg mener at dette er en utfordring som adresseres godt i den nye landbruks- og matmeldingen. Men president, det må til flere virkemidler for å løse utfordringene. En av dem er at vi må ha en moderne og framtidsrettet industri. Vi må få til et utviklingsløft fram mot en ny generasjon produkt. Statsråden nevnte det trebaserte innovasjonsprogrammet. Det er et meget bra virkemiddel som fungerer godt, og som gir resultat i form av nye og framtidsrettet produkt. Slik jeg ser det, er et stort potensial for å definere nye miljøvennlige produkt fra skogen som viktige innsatsvarer for annen industri og næringsvirksomhet. Forskning, teknologi og produktutvikling, innovasjon, er stikkord som jeg tror må prege tenkningen i forhold til denne bransjen. Jeg har merket meg at det skjer mye utviklingsarbeid innenfor dette feltet, som vil føre til en mer allsidig anvendelse av trefiber både innenfor byggnæringen som konstruksjonsmateriale og i prosessindustri, men det må satses enda sterkere. Jeg imponeres over hvordan Borregaard er omstilt fra en tradisjonell cellulosefabrikk til å ha en verdensledende posisjon for produksjon av finkjemiske produkt for anvendelse innenfor en rekke produktspekter, fra grantømmer til finkjemi. Jeg har forventninger til det arbeidet som nå foregår i regjeringens regi med bakgrunn i den dagsaktuelle situasjonen. Og så regner jeg med, president, i tillegg, at når regjeringen legger frem resultatet av evalueringene av Innovasjon Norge og SIVA, så vil det også i den sammenheng blant annet bli satset på å prioritere virkemidler som kan medfinansiere pilot- og demonstrasjonsanlegg og andre tiltak som stimulerer til utvikling også i denne veldig spennende industrien. Neste taler er Per Roald Brevold, deretter Gunnar Gundersen. Ærede president,
Først takke interpellanten for en god og interessant interpellasjonssak. Undertegnet hadde en artikkel blant annet i avisen Nasjon lørdag 14. januar i år som omhandler mye av det vi diskuterer i dag. Når forbruket av blant annet avispapir stadig reduseres, er det kanskje ikke lenger riktig å satse på nye avispapirfabrikker. I løpet av de siste 10 år har forbruket av avispapir i USA blitt redusert med 60% i løpet av denne perioden. Det samme skjer i mange andre land, som for eksempel Europa. Derfor må man tenke nytt, og muligheten er der hvis rammevilkårene legges til rette. Samtidig, president, må vi tenke helhet. Alt fra vi planter et tre, til vi høster og videreforedler, til at sluttforbrukeren får det ferdige produkt. Her må også den miljømessige siden inn, og for eksempel ISO-sertifisering blir mer og mer viktig. For å selge produkt både i Norge og resten av verden, er det flere og flere som ser nettopp på dette. President, Fremskrittspartiet tror på et samarbeid mellom de tre nordiske landene Sverige, Finland og Norge. Dette er tre land som på mange måter har mye felles når det gjelder skognæringen. Det er i dag allerede noe samarbeid mellom Sverige og Norge, og svenske firmaer eier en del i Norge og motsatt. Jeg tror at dette er med på å styrke og utvikle næringen til en fremtidsrettet næring som våre unge tør å satse på. For det er vel her kanskje mye av problemet ligger, rekrutteringen til næringen. Derfor må vi satse mer på skogskoler og utdanning, samt øke ansienniteten til de som jobber innenfor næringen. President, Norges tilvekst på tømmer er på drøye 25 millioner kubikmeter, men kun ca. 30% av dette blir hogd og foredlet. I Sverige og Finland er utnyttelsesgraden på mellom 70-80%. Dette vil si at den norske skogen stadig blir eldre og eldre, og dermed at også noe av den rett og slett blir råtten og har null verdi. Det er merkelig, synes jeg, at vi importerer danske juletrær og synes de er både bedre og penere enn de vi har selv. Det samme synes jeg om import av ved fra land i Østeuropa. Denne importen nærmer seg nå 10% av det norske vedforbruket. Når man bor midt i skogen, burde dette være noe vi kunne produsere selv. Men, president, her kommer vi opp igjen og tilbake til de rammevilkår norsk næringsliv har, som gjør at det blir vanskelig å konkurrere med enkelte andre land. Det de fleste av norske næringsaktører etterspør som første prioritet er samferdsel, og dette gjelder både jernbane og vei, men kanskje det siste mest for skognæringen. I dag er dessverre dagens tilbud gjør at mange får store transportutgifter, større enn våre naboland. Produkter fra skogen er tunge og store, og derfor er transportutgiften også store. Det må satses mer på forsterkning av våre veier og bruer, samt at det må bygges tømmerterminaler som gjør det mulig å transportere tømmer og dets produkter videre på en økonomisk, rask og miljømessig forsvarlig måte. Samtidig må det gis muligheter til at transportnæringen, det vil si lastebilene, til å ta med seg flere tonn enn i dag, samt at maks lengde på vogntoget må bli lengre. Dette har våre naboland, og dermed får de utnyttet bilene på en bedre måte. På samme måte må jernbanens kapasitet også styrkes med blant annet bedre og større vogner og flere møtemuligheter, det vil si kryssningsspor, samt ikke minst flere tømmerterminaler. President, for at næringen skal kunne overleve og utvikle seg, må vi i tillegg se på alternative inntektsmuligheter. Her er jakt- og friluftsopplevelser en av flere. Økt produksjon av bioenergi en annen. Det er merkelig at mye av den biomassen vi produserer selges og fraktes med lastebil eller tog langt inn i Sverige og blir til miljøvennlig energi der. I Sverige er dette en viktig overordnet politikk. Det burde kanskje være slik i Norge at flere nye statlige bygg ble bygget nettopp med den tanke å bruke denne type energi. Vi kunne produsert mye energi som ville ha vært mer lønnsom og ikke minst miljøvennlig. Ellers så må det stimuleres til mer bruk av tømmer og dets sluttprodukter. Vi er stolte av norsk bruer i heltre, og verdens største tannpirker står som en statue på Jordans fabrikker på Flisa. Det samme er sannsynligvis verdens største spark som står på Tynset, også dette i Hedmark. Det trengs flere symbolbygg i tre, men det må så mye mer til. President, skogen har så mange muligheter. Den sysselsetter mange personer, og den gir et greit tilskudd til statskassen. Men den kan bli så mye større med de rette rammevilkår
og positive signaler fra regjering og storting. Takk. Neste taler Gunnar Gundersen, deretter Alf Egil Holmli. Gundersen. President, jeg vil også få rose interpellanten for en riktig og nyttig interpellasjon, og jeg vil også få rose statsråden for den treminutteren som han holdt. Det inneholdt en filosofi rundt det å utvikle industri i Norge, som jeg kan slutte meg fullstendig til. Og det ikke hver dag, og det eneste man da kan uttrykke for å ta etterfølgende debatt litt på forskudd, så håper jeg det ikke går sms'er til den aksjonsgruppen som nå skal gå inn og analysere tiltak, om at det andre signaler der. For det jo som interpellanten sier, treforedling og skog har en lang historie i Norge, og man kan på mange måter si at det var den industrielle starten i Norge var skog. Og London ble til dels bygget opp på norsk virke. Det syntes også på ressursen den gangen. Da tappet vi en opparbeidet ressurs. Og man kan si at det var en overavvirkning av den norske ressursen. Men i dag så preges jo ressursen av at vi sparer enorme mengder, og vi har aldri hatt så stor skogressurs som vi har i dag. Det tilnærmet en skandale nasjonalt, vil jeg si, at man har et ressursgrunnlag på en tredjedel av det svenske, vi har en avvirkningsnivå på 10% av det svenske, og vi har et investeringsnivå på 3% av det svenske. Her savner jeg fullstendige ambisjoner i den landbruksmeldingen som ligger her, og det godt at det næringsministeren som mottager for denne interpellasjonen her. For vi trenger engasjement fra næringssiden. For det som symboliserer tre og skog i Norge jo at det en komplett verdikjede. Det basert på norske råvarer, det foredles i Norge, og det selges i et internasjonalt marked uten noen form for tollbeskyttelser. Det vil sånn sett være en form for test på om vi klarer å opprettholde annen verdiskapende næring i Norge sammen med en så oljepreget og oljeintensiv næringsliv eller verdiskaping som vi jo har i Norge. Og nå skal ikke statsråden få noen skyld for de strategiske feilbeslutninger som også preger næringen i dag. Det ingen tvil, som interpellanten sa, at det har vært stor risikovilje i næringen. Man har bygd opp et stort industriengasjement. Men det preges i dag av at man kanskje ikke har gjort de riktige strategiske beslutningene for en tid tilbake. Og dermed så er det også et sterkt svekket eierskap som har behov for interesse og aktivitet utenfra for å komme på offensiven igjen. Men det næringen selv som må ta ansvar og som må være drivkraften bak det man skal gjøre. Det som interessant jo at alt som olje kan brukes til, kan i prinsippet også tre brukes til. Olje på mange måter omdannet, eller det omdannet biologisk materiale som har skjedd i millioner av år. Sånn at potensialet jo svært, og da burde man ha ambisjoner på ressursgrunnlaget og utnyttelsen av ressursgrunnlaget. Det det som sikkerheten for de som skal investere i videreforedling. Jeg tror ikke man skal overdimensionere utfordringen for norsk skogbruk i forhold til at foredling forsvinner. For det tømmer har også en internasjonal vare. Men norsk skogbruk vil sånn sett bli mye mer konjunkturutsatt. Og man vil kanskje oppleve litt lavere priser enn det man ellers ville gjøre, men for øvrig så vil norsk skogbruk kunne leve videre. Men distrikts-Norge, som også næringsministeren var inne på, hvor ressursene plassert, og som har et stort behov for den aktiviteten man kan avlede av dette her, og den verdiskapingen, de jobbene man kan avlede av det, de kan ikke unnvære at vi har fokus på også foredling av ressursene i Norge. Og da vil jeg komme med et par innspill. Vi hadde akkurat møte med fylkesmannen i Hedmark, og der var også Moelv-sjefen. Transport uhyre sentralt. Han etterlyste møtespor på jernbane, han etterlyste fokus på flaskehalser på vei, som gjør at transport blir vesentlig dyrere, og den type ting. Jeg vil også dra fram skatt. Når 99% av norske skogeiere i dag ser på sin eiendom som en alternativ til en bankbok, skog har vært gjennom en sånn som produktivitetsvekst, at man lever ikke lenger av å jobbe i skogen, så det åpenbart at når det beskattes,
som personlig inntekt på toppen av annen inntekt, så har man en utfordring der. Det har opposisjonen bedt om at man skal se på. Vi har også kommet inn at man må ha andre mulighet for andre selskapsformer. Vi har foreslått investeringsfond, og det er en rekke tiltak her som bør vurderes i forhold til å få opp aktiviteten. Men det er en særdeles uhyre og interessant problemstilling. Jeg har registrert at næringsministeren har bedt om utredninger fra Hedmark, og jeg takker for at jeg satt i gang den type arbeid. Neste taler Alf Egil Holmli, deretter Per Olav Lundteigen. Holmli. President, i likhet med de foregående talerne så vil jeg takke representanten Werp for å ta opp et viktig spørsmål som er dagsaktuell. Som Werp peker på, så er skogen en viktig ressurs. Den er fornybar. Skogen er viktig for verdiskapninga. Samtidig er den en arena for rekreasjon, og samtidig er den viktig for klima, og den ivaretar på mange områder et viktig element i det biologiske mangfoldet. For å sikre verdiskaping og miljø er det viktig å utvikle en bærekraftig og kunnskapsbasert skogbruk. Disse spørsmålene vil vi komme grundig tilbake til i landbruksmeldinga som nå ligger til behandling i Stortinget. Men representanten Werp tar også opp spørsmål om videreforedling. Skog har mange bruksområder. Regjeringen har i en tidligere stortingsmelding peket på treverket som et viktig byggemateriale, og det er viktig at vi følger opp satsingen på treverket som byggemateriale. Som ministeren var inne på her i sin innledning, så er det ganske spennende og morsomt å se at vi har brukt lokalt treverket for et av de største signalbyggene i min hjembygd, Kulturhuset Kilden. En stor del av skogen går for øvrig til treforedlingsindustrien, og denne industrien står overfor store utfordringer som vi kan lese om i media stadig vekk. Markedet for volumprodukt som avispapir har lenge vært vanskelig, og den turbulente økonomiske situasjonen i Europa gjør ikke situasjonen enklere. Mange bedrifter sliter, og enkelte har lagt inn årene. Det er behov for å løfte treforedlingsindustrien i Norge, og regjeringen har sagt at den vil se på utfordringene. Det er mye som tyder på at vi har behov for omstillinger i bransjen. I annen prosessindustri og i deler av foredlingsindustrien har det alt foregått en viktig omstilling. Og den type omstilling vi snakker om her, det er omstilling bort fra volumprodukt og til mer spesialprodukt med et høyere pris per volumenhet eller per vektenhet. Og det er en prosess som jeg har vært med på i annen prosessindustri. Og det som vi har lært når vi har drevet med omstilling til mer høyprisprodukt i annen prosessindustri, det er jo det at det er viktig å satse på utvikling, det er viktig å satse på forskning, men det er faktisk viktig å satse på elementet eller perioden etter forskning, nemlig pilotanleggene. Så det med å ha gode ordninger som gjør at vi kan drive en viss risikoavlastning gjennom støtteordninger for at vi skal få utviklet nye prosesser og nye produkter, jeg tror det er det grepet som er viktig å legge seg på hvis de skal få løftet frem prosessindustrien til å være en fremtidsrettet industri bygd på en veldig viktig ressurs som mange har vært inne på her, har betydd mye for Norge i tidligere tider, men det kan også bety mye for Norge i fremtiden hvis vi klarer å gjøre de nødvendige omstillingene, og som sagt, da blant annet legge vekt på støtteordninger og risikoavlastning for pilotisering av prosesser og nye produkt. Så kan du si at en av de ordningene som har vist seg å fungere godt i forhold til den type tiltak, det er jo den miljøteknologiordningen Innovasjon Norge som har vært nevnt før her i dag. Det er nettopp en ordning som har et volym som gjør at den kan løfte litt større prosjekt og løfte det skrittet fra forskning til produksjon. Så derfor er det å se på tilsvarende støtteordninger, forbedring av den eksisterende ordningen, innenfor støtte til prosessutvikling, produktutvikling, blant annet med et miljøfokus, det vil være viktige element i arbeidet videre. Så var representanten Gunnar Gundersen inn på noe som jeg har tatt opp i en par anledninger, og det er faren for at vi får et todelt næringsliv i Norge. På den ene siden har vi en oljesektor, en offshore-sektor, som
virkelig går på høygira som etterspør mye arbeidskraft. På den andre siden har vi annen eksportindustri som sliter sterkt på grunn av vanskelige marknader og et kostnadsnivå som blant annet oljeindustrien er med på å skape. Og her tror jeg vi trenger flere diskusjoner på hvordan vi skal unngå å få et veldig ensrettet næringsliv i Norge. Og jeg ser frem til flere diskusjoner i denne salen om hvordan vi skal skape et robust og bredt og allsidig næringsliv i Norge. Og der vil jeg absolutt arbeide for at treforedlingsindustrien med nye produkter skal bli en viktig element i det fremtidsrettet mangfoldige næringslivet i Norge. Neste taler Per Olaf Lundteigen, deretter interpellanten. Lundteigen. President, jeg svært glad for interpellasjonen. Det en mye bredere interesse nå for samling om skogsindustrien. Min overskrift ny foredling av norsk trevirke. Resultatet må bli økt lønnsomhet i alle deler av verdikjeden og en næring som attraktiv for ungdom. Flere har vært inne på veiskillet. Rammebetingelsene for næringen har strammet seg til, både på markedsmessig og politisk de siste årene. Så på sett og vis så vi 10/12 i stedet for 10/12 i forhold til å si det billedlig. Krisen såpass stor at Södra på Tofte, som bruker 6000 kubikmeter tømmer om dagen, de står. Og Follum, som bruker ca. 1000-2000 kubikmeter om dagen, vedtatt nedlagt. Det altså utrolig alvorlig, og det må en kunne si uten at den blir kalt for pessimist. Det altså avsetningsproblemer. Avsetningsproblemer presser prisene, presser verdien i alle deler av kjeden, og det utrolig få ungdommer som utdanner seg i faget bruk av skog. På alle nivåer, det må det endring til. Noen ønsker at skogbrukets rolle framover skal være barskogvern, flisfyring og salg av rundtømmer til utlandet. For en som kommer fra Drammensvassdraget, så det som å gå tilbake til tida før 1500-tallet. En må derfor bli enig om at Norge uten skogbruk, Norge uten treforedling, ikke Norge. Og du må altså være helt pragmatisk i forhold til de virkemidler som vi bruker ut fra nåværende situasjon og fremtidssituasjon for å skape optimisme. Mulighetene enorme. I trevirke så har vi karbon. Det ikke så konsentrert som i olje. Og forskjellen mellom olje og trevirke også at trevirke det må først plantes, så må det skjøttes og så må det høstes. Det altså dyrere enn å bruke den konsentrerte karbonet i olje og gass. Derfor må en endre de foretaksøkonomiske sammenhengene mellom lønnsomhet i å bruke fornybart karbon i trevirke kontra lagerkarbon i olje og gass. Det også spørsmål om rammebetingelser og politikk, og det vil influere på hvordan næringen vil se ut framover. Som flere har vært inne på, så miljøen i Norge svake, men dog det store lyspunkter, og Borregaard som flere har vært inne på, den juvelen som vi har i norsk treindustri, og det også juvel i nordisk sammenheng. Vi har muligheter. Den 10. januar i år så sa den svenske avisa Dagens Industri at det i en stor analyse av skogsindustrien, at det en gunstig utvikling i næringen nå i Sverige. Det selvsagt resultat av den svenske situasjonen. Forholdene i Norge annerledes. Vi må da bruke virkemidler som hensiktsmessige i forhold til norsk situasjon. Flere har vært inne på satsing på forskning og utvikling. Det svenske og det finske miljøet i dag best. Norge må komme på høyde. Det har vært undervurdert over flere år, som følge av at den har tenkt som så at treindustrien, treforedlingsindustrien, den går sin gang. En trenger ikke en kraftsamling om den, men det nettopp det denne diskusjonen handler om. Presidenten, kritiske faktor framover så næringen selv. Hva vil næringen selv? Hvilken forståelse har næringen selv av hva som trengs framover? Jeg henter inspirasjon i mitt arbeid om dette sånn fra rederibransjen, fra skipsfarten. Hvor det noen som stilte spørsmålet. Norge uten skipsfart ikke Norge. En var pragmatisk og lagde de virkemidler som var nødvendige for at næringen skulle blomstre. Tilsvarende må gjøres innenfor den industrien vi snakker om. Altså, næringen må etablere en felles virkelighetsforståelse og finne ut hva den vil. Næringen må stå sammen, og næringen må utvikle en riktig og konsistent og ærlig budskap.
Og jeg understreker ærlig budskap. Det skal være konsistent og ærlig slik at det kan settes ut i livet, fordi at det er gjennomtenkt på forhånd. Som flere har vært inne på, så har Norge en stolt historie. Det som til de grader er forbildet mitt, det er Ivar Aavatsmark, direktør i Norges Skogeierforbund, ansatt under krigen, administrerende direktør i 1970, og satt i rollen fram til 1950, cirka, og satt i rollen fram til 1982. Der ble det lagd en strategi som basert på helhet og langsiktighet og langsiktig eierskap. Og derfor, president, noe av det mest vesentlige nå i dag, det er å bygge bru fra dagens industri og inn i framtidens industri, og da må vi også se på kapital og eierskap. Det er tre typer kapital som staten på en pragmatisk måte kan gå inn med. Det er investeringsstøtte, det er risikokapital, og det er også eierkapital, slik at den får til det her å fungere, for det trengs langsiktighet, det trengs store økonomiske midler for å komme fra der vi er nå og inn i framtiden, president. Neste taler er interpellanten, deretter statsråd Trond Giske. Vær. Takk, president. Jeg takker for de innleggene vi har hørt i debatten. Samtlige innlegg er preget av en genuin interesse for skogindustrien. Det er positivt, det lover godt for Stortingets videre engasjement i dette spørsmålet. Og vil også nok en gang berømme statsrådens svar til interpellasjonen, som også signaliserer en positiv, offensiv holdning fra regjeringen på det nåværende tidspunkt, og så skal vi følge opp det videre alle sammen i fortsettelsen. Det er et par ting som jeg har notert med meg særskilt. Det første er at når Stortinget i sin tid skal behandle den fremlagte landbruksmeldingen, så vil jo det være første milepæl også for å diskutere langsiktig skogindustripolitisk debatt. For der får vi anledning til å drøfte nettopp det flere har vært innom, råvaretilgangen for norsk skogindustri. Altså, får skogindustrien nok tømmer, eller det tømmeret de har behov for? Vi har nok tømmer i norske skoger, men industrien har gjentagende ganger sagt at de trenger mer enn det norske skogeiere avvirker. Jeg håper vi kan få en debatt og tilknytning til landbruksmeldingen om et avvirkningsmål, konkret avvirkningsmål for årlig tømmerhogst i Norge. Det vil være et positivt signal både til skogeiere og til skognæring. Og jeg håper også vi kan få en debatt når den kommer, om prinsippet om at aktiv og kompetent skogbruk også ivaretar viktige naturverninteresser. Så det er mye å se fram til, og vi får mange interessante og viktige debatter på dette temaet fremover. Og jeg møteser særskilt også Næringsdepartementets bidrag til å skaffe god grobunn for satsing og investering i treforedlingsindustrien. Takk. Statsråd Trond Giske. President, jeg vil også takke interpellanten for å ta opp en viktig sak som regjeringen bryr seg mye om. Dette er viktige og tradisjonsrike arbeidsplasser. Det gir næringsutvikling i store deler av landet. Og jeg tror det er dette samspillet mellom offentlig og privat, mellom forskning, utvikling, innovasjonsmidler og privat kapital, som kan bringe oss fremover. Dette var en bjærebjelke å bygge det moderne Norge, og jeg håper også at denne næringen skal ha en fremtid inn i dette århundret, og det skal vi bidra til, president. Dermed er debatten i sak 3 avsluttet. Vi går til sak 4, som er redegjørelse av nærings- og handelsministeren om håndteringen av statens eierskap i Telenor i forbindelse med A-pressens salg av aksjer i TV 2. Statsråd Trond Giske. President, jeg viser til mitt brev til Stortinget av 16. januar i år og takker for muligheten til å redegjøre for håndteringen av statens eierskap i Telenor
i forbindelse med A-pressens salg av aksjer i TV 2. Telenor, der staten er aksjonær med 54%, er en betydelig aksjonær i A-pressen. President, det statlige eierskapet i norsk næringsliv er omfattet, og staten forvalter store verdier på vegne av fellesskapet. Av hensyn til statens investeringer, selskapene og medaksjonærer, er det viktig at staten forvalter sitt eierskap på en profesjonell måte. Det er full overensstemmelse mellom dette og den ambisjon regjeringen har om å være en aktiv eier som ønsker å bidra til selskapenes industrielle og økonomiske utvikling. Statens ramme av prinsipper for den statlige eierskapspolitikken har ligget fast gjennom vekslende regjeringer siden eierskapsprinsippene ble etablert i 2002. Disse prinsippene ligger også til grunn for den nåværende regjeringens eierskapsutøvelse, og ble senest formidlet til Stortinget i den nye eierskapsmeldingen som jeg la fram våren 2011. President, den statlige eierskapspolitikken skal utøves i henhold til rolledeling mellom selskapets aksjonærer, styre og ledelse, slik det framgår av selskapslovgivningen og innenfor rammen av allmenn anerkjente prinsipper for eierstyring og selskapsledelse. Det innebærer at staten i selskaper med forretningsmessige mål utøver eiermakt gjennom generalforsamlinger med respekt for rolledelingen i selskapslovgivningen. Det legale rammeverket her er blant annet allmennaksjeloven og særlig paragraf 5.1, hvor det fremgår at aksjeeiere utøver den øverste myndighet i selskapet gjennom generalforsamlingen, og aksjelovens allmennaksjelovens paragraf 6.12, som innebærer at forvaltningen av selskapet hører inn under styre og daglig leder. En konsekvens av dette er at statsråden ikke har vedtaksmyndighet i selskapet utenfor generalforsamling. Jamfør statens eierstyringsprinsipp nummer 3, eierbeslutninger og vedtak skal foregå på generalforsamling. Videre har staten tradisjonelt vært varsom med å instruere selskapene på generalforsamling i enkeltsaker, ettersom det kan undergrave rolle- og ansvarsdelingen, og kan ha sider mot det konstitusjonelle ansvaret og mot mulig erstatningsansvar overfor tredje parter. I deleide selskaper er det i tillegg begrensninger av hensynet til de andre aksjeeierne og aksjelovens likhetsprinsipp, slik det framgår av aksjeloven, allmennaksjelovens paragraf 5.21. Innenfor disse rammene er regelmessige kontaktmøter med selskapets ledelse en sentral del av oppfølging av det statlige eierskapet. Slike kontaktmøter er vanlige også for mange av de private aksjonærene i selskapene. Normalt har departementet kvartalsvise møter med selskapene. Det framgår også av eierskapsmeldingen. I praksis vil slik kontakt mellom departementet og selskapet være en forutsetning for at departementet kan utøve eierrollen på en forsvarlig måte, og dette har vært praksis under vekslende regjeringer. Tema for slike møter kan blant annet være den økonomiske utviklingen i selskapet, strategiske problemstillinger og samfunnsansvar. President, i denne dialogen er det viktig med god informasjon. Selskapet bør selv sørge for å informere og involvere eierne i saker som det er grunn til å tro er viktig for eier. Det følger av alminnelig praksis i norske selskaper. Det er selskapene som til enhver tid har mest informasjon om egne aktiviteter, og som derfor må utvise et skjønn rundt hvilke saker som det bør informeres om. Departementet blir jevnlig orientert om slike saker i selskapene. President, Stortinget mener også at slik informasjon er viktig. I innstilling S nummer 310 2008-2009 om statens rolle i transaksjonene mellom Aker og Aker Solutions uttaler en enstemmig kontroll- og konstitusjonskomité følgende, og jeg siterer: «Komiteen mener saken illustrerer behovet for en tydeliggjøring av statens klare forventninger som eier, med hensyn til omfanget av selskapsinformasjon av strategisk eller industriell karakter, hvordan staten informeres, hvem som plikter å informere, og tidspunktet for en slik informering.» President, departementet kan også på eget initiativ ta opp ulike forhold. Det framgår av eierskapsmeldingen, jeg siterer, at det i tillegg til ordinær eierdialog kan tas opp forhold som er av samfunnsmessig betydning i eierdialogen som staten har med selskapene, på lik linje med andre aksjonærer og andre interessenter for øvrig. Videre står det, citat, «rammene omkring eierstyring er ikke til hinder for at staten, som andre aksjonærer, i møter tar opp forhold som selskapene bør vurdere i tilknytning til sin virksomhet og utvikling,
De synspunkter staten gir uttrykk for i slike møter er å betrakte som innspill til selskapets administrasjon og styre. Styret har ansvar for å forvalte selskapet til beste for alle aksjonærer og må foreta de konkrete avveininger og beslutninger. Saker som krever tilslutning fra eierne må tas opp på generalforsamling og få sin avgjørelse gjennom aksjonærdemokratiet på ordinær måte. President, Nærings- og handelsdepartementet har ved enkelte anledninger fått kritikk for eierskapsutøvelsen av Stortingets kontroll- og konstitusjonskomitee, blant annet med utgangspunkt i undersøkelser gjennomført av Riksrevisjonen. Et gjennomgangstema i denne kritikken har vært at departementet har vært for lite aktiv i sin dialog med selskapene. I forbindelse med behandling av Riksrevisjons undersøkelse av lederlønninger i selskaper med statlig eierandel våren 2011, var komiteen opptatt av hvorfor regjeringen som eier ikke hadde gjort nok for å bremse lederlønnsutviklingen i enkelte selskaper. For eksempel fikk jeg følgende spørsmål fra Høyres representant i komiteen, Per Kristian Foss, vedrørende en konkret godtgjørelsesordning i Argentum. Sitat, ja, jeg stiller igjen spørsmålet. Hva har statsråden gjort i den eierdialog som har vært med Argentum hittil for å sørge for å undersøke mulighetene for å bringe en avtale til opphør? Stortingets eget kontrollorgan, Riksrevisjon, la tirsdag denne uke fram en gjennomgang av virksomheten i 2010. Også Riksrevisjon mener departementet må være mer aktiv. Riksrevisjon peker blant annet på, sitat, statens eierskap skal utøves innenfor de rammene som følger av ansvarsdelingen mellom selskapens eier og styre, og at, sitat, innenfor disse rammene er aktivt eierskap en sentral forutsetning i regjeringens eierpolitikk. Videre uttaler Riksrevisjonen at, sitat, etter Riksrevisjons oppfatning må staten som eier på denne bakgrunnen benytte de virkemidler som er tilgjengelige for eierstyring, oppfølging og kontroll på en aktiv måte. President, forventninger om at vi skal ha en dialog med selskapene reflekteres også i skriftlige spørsmål fra Stortinget. 29. november 2010 stiller Fremskrittspartiets nestleder i næringskomiteen, Harald Nesvik, med følgende skriftlige spørsmål, sitat, hva vil statsråden gjøre for å følge opp eierskapet i Uninor, herunder usikkerheten rundt investeringene i India kan få, samt sikre situasjonen for småaksjonærene i Telenor ASA. Det er nettopp denne typen problemstillinger som kan være elementer i en eierdialog, samtidig som man er tydelig på at det er selskapens styre og ledelse som har ansvaret for den forretningsmessige driften, herunder håndtering av denne type problemstillinger. Departementets rett til og ansvar for å gå inn i en aktiv eierdialog kommer klart til uttrykk i forbindelse med kontroll- og konstitusjonskomiteens behandling av den såkalte Aker-saken. I innstilling som nevnt S. nummer 310/2008-2009 om statens rolle i transaksjoner mellom Aker og Aker Solutions uttaler en enstemmig komité følgende sitat. Komiteen viser videre til at det under behandlingen av saken har fremkommet bred politisk enighet om at Aker-saken understreker behovet for et aktivt og bevisst eierskap fra statens side, jf. Stortingsmelding nr. 13/2006-2007, et aktivt og langsiktig eierskap. Så står det videre, komiteen vil videre understreke nødvendigheten av at staten som eier, på linje med andre industrielle eiere, deltar aktivt og tydelig med klare, velbegrunnede og selvstendige standpunkter, knyttet til større strategiske industrielle disposisjoner i selskapet. President, dette dokumenterer at god eierstyring innebærer en tydelig dialog med selskapet mellom generalforsamlingene, hvor vi som komiteen sier, deltar aktivt og tydelig med klare, velbegrunnede og selvstendige standpunkter. Så, president, til den konkrete saken om salget av TV2, og om dette er en sak som er av en slik art at det er riktig å bringe den inn i dialogen med selskapet. President, det er et overordnet mål med eierskapspolitikken å bidra til nasjonalt eierskap og virksomhet i Norge. I eierskapsmeldingen står det for eksempel, sitat, regjeringen mener det er riktig og viktig at staten bidrar til næringsutvikling i Norge gjennom en betydelig og aktiv eierposisjon i norsk næringsliv. Og, sitat, blant selskapene med statlig eierskap er flere ledende industriselskaper i Norge. Disse selskapene har en betydningsfull rolle i norsk industri og næringsliv. Det er viktig at disse selskapene bidrar til en god teknologiutvikling, til utvikling av gode næringsklynger, knoppskyting og økt verdiskaping. President, nasjonalt eierskap kan derfor være et viktig hensyn.
Det vil derfor ikke være unormalt at salg av store norske bedrifter vil bli berørt i eierdialogen. Slike problemstillinger tas også fra tid til annen opp av stortingsrepresentanter. 6. januar 2011 stilte Høyres Ivar Kristiansen med skriftlig spørsmål, hvor han spør, citat, «Hva vil statsråden foreta seg for å forhindre at selskapet Widerøe blir en del av et eventuelt SAS-salg, og hva gjøres av forberedelser for at Widerøe kan få bli et norsk selskap?» President, Stortinget kan være trygg på at fremtiden til Widerøe er en sak i eierdialogen med SAS. Når det gjelder bedrifter som driver medievirksomhet, har Stortinget sluttet seg til de målene som er nedfelt i stortingsmelding nummer 30 2006-2007, kringkasting i en digital fremtid. Der fremgår det at et av de overordnede målene for mediepolitikken er å stimulere til norsk eierskap. TV 2 er Norges største private mediebedrift, og var, altså inntil nylig, den eneste private kringkastingsbedrift av en viss størrelse med norsk eierskap. President, dette viser at et salg av TV 2 til en utenlandsk eier var et legitimt tema å ta opp med Telenor. Det betyr ikke at vi gjennom det statlige eierskapet kan eller skal instruere Telenor i selskapets forretningsmessige disposisjoner. Det vil være i strid med prinsippene for statlig eierskapsutøvelse. Målet med statens eierskap i Telenor ligger fast, nemlig å bidra til nasjonal forankring av selskapet, at hovedkontorfunksjonene og sentrale forskning- og utviklingsaktiviteter forblir i Norge, og sikre en god industriell utvikling av selskapet. Selskapet skal drives på forretningsmessig grunnlag. Det er mulig, det er fullt mulig å ivareta disse målene, samtidig som man har en dialog om viktigheten av norsk eierskap til TV 2. President, et salg av TV 2 har vært tema i dialogen med Telenor i lang tid, senest i møtet i juni. Betydningen av nasjonalt eierskap i TV 2 har vært understreket. På junimøtet var ikke en konkret salgsprosess noe tema. Jeg vil gå gjennom hovedelementene i dialogen de siste ukene, president. Noen dager før jul fikk kulturministeren informasjon om at TV 2-salg var på gang. På bakgrunn av dette ble Telenor innkalt til møte i Nærings- og handelsdepartementet 22. desember. Jeg viste at det var uheldig om TV 2 selges ut av landet, samtidig som jeg var tydelig på at dette ikke er en eierbeslutning. Mulighetene for alternativ ble drøftet, og jeg sa at mulighetene for dette burde forfølges. Styreleder ga uttrykk for at dette ville bli fulgt opp. Dagen etter hadde jeg en kort samtale med styreleder med ønske om at departementet skulle holdes løpende orientert. 29. desember hadde jeg en telefonsamtale med styreleder. I tillegg var det én telefon fra embedsverket, uten at det materielle innholdet i TV 2-salget var tema. De første dagene etter nyttår hadde departementet kontakt med styreleder, og vi forstod at saken hadde mye raskere framdrift enn vi var klar over. Vi startet arbeidet med et grunnlag for å kunne orientere videre om saken. 5. januar hadde jeg en kort samtale med konsernsjefen, som førte til at vi innkalt til et møte samme kveld for å få informasjon om prosessen. Fra Telenor møtte styreleder. Han fortalte at et TV 2-salg var nær ferdigforhandlet, og at de sannsynligvis vil komme i mål i løpet av helga med etterfølgende styrebehandling. Han fortalte at alternativ ikke hadde vist seg mulig å realisere. President, på dette møtet ga jeg klart uttrykk for skuffelse over oppfølgingen av muligheten for alternativ. Det var på dette møtet styreleder oppfattet noe jeg sa på en slik måte at han spurte om dette kunne få konsekvenser for styret. Jeg svarte umiddelbart at slik var det ikke å forstå. Lørdag 7. januar ble det sendt tekstmeldinger fra departementet til Telenors styreleder. Her gjentok vi ønsket om å søke muligheter for alternativ, og vi ba om å få informasjon om tidsløpet. Vi presiserte også at vi ikke ville instruere, men at vi ønsket å få tid til å orientere. Dette er offentliggjort i departementets pressemelding fra 13. januar. Fredag og lørdag tok styreleder i Telenor kontakt med statsministerens kontor med spørsmål om regjeringens syn. Statsministeren meddelt at dette er en sak styret i selskapet avgjør, som regjeringen derfor ikke tar standpunkt til, og at saken behandles av styret på normal måte. Lørdag 7. januar vedtok styret i Telenor at de støtta et salg av TV 2, og søndag 8. januar vedtok A-pressens styre at TV 2 selges til Danmark. President, i vår kommunikasjon med Telenor har det vært tydelig at det er styret som skal ta beslutninga. Samtidig har vi vært opptatt av at selskapet søker muligheten for alternativ som ivaretar en mulig nasjonal forankring av TV 2. Vi har etter min oppfatning holdt oss til de ramme av prinsipper som Stortinget har sluttet seg til for utøvelsen av den statlige eierskapspolitikken. Vi har hatt klare, velbegrunnede og selvstendige synspunkter
som vi har formidlet i eierdialogen med selskapet. Samtidig har vi, etter mitt syn, respektert rollefordelingen. President, likevel er det ting som kunne vært gjort annerledes. For det første ser jeg at formuleringen av en setning i den ene sms'en sendt lørdag var upresis. Samtidig kom det tydelig fram i samme sms at det ikke var aktuelt å instruere styret. Jeg ser også at vi ikke har ført dialogen i en god nok form. Det er jeg lei for. Jeg mener at vi ikke har utøvd utilbørlig press. Samtidig tar jeg til etterretning at Telenors styreleder opplever det annerledes. En dialog består av to parter, og disse kan ha ulik oppfatning av det som sies og gjøres. Vi har, president, allerede hatt kontakt med Telenor om hvordan dialogen skal være i fremtiden for å bidra til et godt og tillitsfullt samarbeid. Da er vi presidenten nå i henhold til Stortingets forretningsorden, paragraf 34a, annet ledd, foreslå at det åpnes for en kort kommentarrunde, begrenset til ett innlegg på inntil 5 minutter fra hver partigruppe, og eventuelt et avsluttende innlegg fra statsråden. Det anses vedtatt. Første taler er representanten Terje Aasland, deretter representanten Harald T. Nesvik. Aasland, vær så god. President, jeg vil takke næringsministeren for en grundig redegjørelse, som etter mitt syn er klargjørende i forhold til statsrådens håndtering av Telenor knyttet til A-pressens salg av TV 2. Statsråden har understreket prinsippene for statens eierstyring med den fastlagte ansvarsfordelingen mellom styre og eier som en bærende element. Det er viktig å presisere at staten har utformet egne hovedprinsipper for godt eierskap som retter seg mot alle statlige selskaper. Disse prinsippene er i tråd med allment aksepterte eierstyringsprinsipper som blant annet omhandler vesentlige forhold som likebehandling av aksjonærer, åpenhet, uavhengighet, styresammensetning og styrets rolle. Det slås også der fast at eierbeslutninger og vedtak skal foregå i generalforsamling. Da den nye eierskapsmeldingen ble behandlet i Stortinget i juni i fjor, sto dette helt sentralt. Både meldingen og komiteens innstilling vektlegger at regjeringen skal føre en aktiv eierskapspolitikk der det formuleres klare forventninger til styrene. President, som statsråden nå har fremhevet i sin redegjørelse, er det innenfor disse prinsippene anledning for næringsministeren som angjeldende statsråd for eierutøvelsen å ta opp forhold som selskapene bør vurdere. Det er også fra Stortingets side lagt til grunn at man gjennom sin eierutøvelse sørger for å holde seg tilstrekkelig godt orientert og tar opp forhold som det er relevant at selskapene vurderer i tilknytning til selskapets virksomhet og utvikling. Selv om det på mange måter er forskjell på staten og andre eiere, er det ingen forskjell på dette punktet, president. Dette dreier seg ikke om å instruere selskapet, men å gi uttrykk for eiersynspunkter som innspill til styrets behandling, hvorpå styrets oppgave er å ivareta selskapet og alle selskapets aksjonærer. Begrunnelsen for å ta opp denne konkrete saken med Telenor er det nå redegjort for, noe som viser etter mitt skjønn at det var legitimt og relevant for næringsministeren å ta opp saken. Som statsråden viste til, har Stortinget i flere sammenhenger tatt opp forhold der de mener man burde være mer aktiv i forhold til eierskapsutøvelsen. Dette gjelder blant annet forhold til lederlønninger. Stortinget har en rekke ganger understreket statsrådens ansvar for å gå inn i en aktiv eierdialog med selskapene, blant annet for å holde seg tilstrekkelig informert om forhold som er nødvendig for å forvalte det statlige eierskapet på en god måte og i tråd med Stortingets intensjoner. I enkelte saker har opposisjonen vært kritisk og vist til at man har vært for passiv og unnlatt å innhente nødvendig informasjon fra selskapene. Blant annet har representanten Per Christian Foss fra denne talerstol tidligere sagt at han forutsetter at statsrådene følger med i timen, holder seg informert, stiller spørsmål og engasjerer seg. I den forbindelse er det grunn til å bemerke at for å oppfylle Stortingets krav og fastlagte styringsprinsipper er det viktig at selskapene styrer ivaretar sine forpliktelser om å holde eiere informert om viktige strategiske disposisjoner. Jeg synes også det er viktig å merke seg det Stortingets eget organ, Riksrevisjonen, påpeker i rapporten som kom denne uken, om at det er rom for en mer aktiv oppfølging av statens eierpolitikk. Riksrevisjonen legger til grunn at det innenfor selskapslovgivningen og øvrige rammer som Stortinget har satt,
er betydelige muligheter for en mer aktiv eierskapsutøvelse i flere av de statlige selskapene. President, la meg avslutte med å si at fra Arbeiderpartiets side er vi fornøyd med redegjørelsen næringsministeren nå har gitt Stortinget. Vi mener at saken nå er tilstrekkelig belyst, og at statsråden har følt regjeringens egne prinsipper for eierskapsutøvelse og ivaretatt sitt ansvar for å skaffe seg informasjon. Likeledes forholde seg til de rammer som er fastsatt av Stortinget. Jeg registrerer at statsråden erkjenner at enkelte ting kunne vært gjort annerledes i forhold til kommunikasjonen med Telenor. President, jeg er enig i dette. Men redegjørelsen underbygger etter vårt syn at statsråden ikke har hatt til hensikt å instruere selskapet i saken om salg av TV 2. Neste taler er representanten Harald T. Nesvik, deretter representanten Svein Flåtten. Nesvik, vær så god. Her er det, president. Først av alt så vil jeg få lov å takke statsråden for at han kom til Stortinget og redegjorde etter initiativ som opposisjonen har tatt. For det er svært viktig at man får klarlagt alle fakta i en sak som er så viktig i forbindelse med utøvelsen av eierskapet til staten. Staten er en veldig stor aktør, og ikke minst ser ikke det bare Nærings- og Handelsdepartementet, president, som har ansvar for eierskap i regjeringen. Det er også fordelt en rekke andre selskap til andre departement. Vi snakker om 10-11 departement som har forskjellig ansvar og forskjellig selskap. Derfor så var det viktig når statsråden la frem stortingsmelding nummer 13, aktivt eierskap. Og i den forbindelse, president, så var undertegnet selv saksordfører og førte først utkastet i penna til komiteens merknader. Og det er helt klart at det er forskjellige innfallsportaler til hvordan et aktivt statlig eierskap skal være. Men president, det er ingen, så vidt vi vet kjent, som har kritisert statsråden for at han har et engasjert og aktivt forhold overfor eierskapet i diverse selskap. Det som kritikken har vært rettet mot, det er måten man har gjort det på. Og det er klart det, president, at når man ser nivået på det som har blitt utført, så kommer selvfølgelig spørsmålet, har dette vært utøvelse av et aktivt eierskap til det beste for alle aksjonærer i selskapet, eller er det vi har sett et forsøk på utilbørlig press overfor et av landets desidert største og viktigste selskap? Statsråden viste selv til flere sitat fra Stortingsmelding 13 på president, det hadde tenkt også å gjøre selv. Der skriver regjeringen følgende knyttet til kategori 1-3 selskaper som Telenor er en del av. Eierforvaltningen av selskapene i kategori 1-3 har som ett av hovedmålene å maksimere verdien av statens aksje og å bidra til en god industriell utvikling av selskapene. I tillegg har statlige eierskapene i noen av disse selskapene andre hovedmål, som for eksempel nasjonal forankring av hovedkontor eller andre spesifikt definerte mål. President, dette er man uenig i. Men det er klart at når man har fulgt denne saken og i den tidslinja som vi her har sett, så kommer det en rekke problemstillinger som reiser seg. Hvordan klarte man å skape den store usikkerheten overfor selskapets styre, som var så stor at Roar Flåtten, LO-lederen, måtte ringe statsministeren for å høre hva som var regjeringen sin politikk? Statsråd Giske har prøvd å gi en forklaring på en del av det som har skjedd i saken. Men redegjørelsen var også preg av en hel rekke saker der man faktisk ikke tar kritikken innover seg for det som har fremkommet. Var det, president, fornuftig å sende disse sms'ene? Blant annet den ene sms'en kommer til styret rett før styrebehandling. Når eier av 54% av aksjene i selskapet sier at jeg presiserer, for hver gang jeg har sagt at jeg var uenig i selskapets valg, så har jeg presisert at det selvfølgelig er opp til styret. Ja, men gjennom min opptreden, president, så sender man også et annet signal. Og når det så i tillegg står i en sms at man ønsker å få saken drøftet i regjeringen,
så står det jo igjen med spørsmålet, ja, er det også statsministerens oppfatning? Skulle denne, har denne saken vurdert om skulle til regjeringen eller regjeringens underutvalg? Når statsråden sier at han er engasjert og finner det naturlig å utøve sitt aktive eierskap, og henviser også til flere eksempler, ja, da må man jo stille spørsmål, er det da behov for alle disse telefonsamtalene som både fant sted i romjula og rett over jul? Var det tilstrekkelig om å kunne ha nettopp dette ene møtet? I tillegg så har vi sett statsråden flere ganger i media rundt denne saken, der han nok en gang presiserer, vi kan ikke gripe inn, men vi er uenige. Ja, dette gikk så langt, president, at vi så en pressekonferanse nettopp knyttet til styret i Telenor. Denne måten kan ikke vi drive eierskap på. Vi kan ikke ha det forholdet nettopp mellom et så stort børsnotert selskap og dets største eier. Og jeg føler heller ikke at alt er kommet frem i saken. Og jeg ber president, på bakgrunn av dette, om at denne saken sendes over til kontroll- og konstitusjonskomiteen, slik at alle parter kan bli hørt. I dag har vi hørt statsrådens invasjon. Jeg tror det er opp til flere som også ønsker å høre både Telenor sin versjon og også andre president. Så jeg håper at saken sendes over til kontroll- og konstitusjonskomiteen for behandling. Neste taler er representanten Svein Flåtten, deretter representanten Alf Egil Holmelid. President, i forvaltningen av de store verdiene som den norske stat eier gjennom sine selskaper, så er det nødvendig å være helt pinlig korrekt i utøvelsen av eierskapet. Da må det ikke skapes usikkerhet, slik som det har gjort i denne saken, gjennom medieoppslag og statsrådens egne uttalelser, og ikke minst, president, forsøkene på å fremstille seg vekselvis som ansvarlig statsråd og vekselvis som borger med oppfatninger om nasjonalt eierskap. Usikkerheten om styringsprinsippene ble ytterligere eskalert gjennom det vi har fått vite fra styreformannen i hans pressekonferanse. Og for Høyre så synes det helt klart at eierskapsprinsippene ikke har vært fulgt i dette tilfellet. Kontakten staten skal ha med selskapet er nøye beskrevet i eierskapsmeldingen. Jeg går ikke nærmere inn på det, det har statsråden selv gitt godt uttrykk for. Men det som er nødvendig, president, det er at markedene, Stortinget, omverdenen må vite når statsråden er representant for regjeringen og når han er mer privat praktiserende på utvalgte områder. Og det er egentlig det saken gjelder. At vi kan ikke ha en usikkerhet og en uforutsigbarhet om så sterke finansielt viktige selskaper. Da må vi styre etter faste kriterier, ikke etter innfallsmetoder. En ad hoc-styring kan bli negativt for selskapet, for investorenes tillit, for verdiene i markedet, og ikke minst, president, etter det vi har sett av kontakten med styret, for å rekruttere gode, kompetente styrerepresentanter som ønsker å mene noe på egen hånd etter den jobben de har fått. I denne redegjørelsen fra statsråden og i oppfølgingen fra komiteens leder, så har man skjøvet Stortinget, kontroll- og konstitusjonskomiteen og Riksrevisjonen foran seg i et forsøk på å late som om dette har vært et ønske fra Stortinget. Det har det slett ikke. Statsråden sier, sitat, snakker om et aktivt og bevisst eierskap fra statens side i Aker-saken. Ja, det har kontroll- og konstitusjonskomiteen sagt noe om. Men problemet i denne saken er at hvem er staten? Er det statsråden når han sender SMS'er til styreformannen, eller er det statsministeren som er staten? Og det er jo det som er problemet for opposisjonen i dette tilfellet. Det har hele veien vært gjort et forsøk på å nærmest forkle seg som representant for regjeringen, mens det var egne meninger det ble gitt uttrykk for. Og dette har jo også da statsministerens kontor karakterisert på forespørsel fra styreleder, som misvisende, og jeg har ikke hørt statsråden har tilbakevist det i dag. Det blir også underlig i en debatt på NRK 11.1, sier statsråden, vi er enige om disse prinsippene, og dem har vi også fulgt i denne saken. Det er ingen uenighet mellom meg og statsministeren, sitat slutt.
Jeg har vanskelig for å forstå hvordan statsråden kan si dette, når han veldig godt visste at det motsatte var tilfelle. I denne prosessen, president, så har vi fått kunnskap om og innsikt i at statsråden forsøkte å presse en erfaren styreleder med lang erfaring fra politikk og næringsliv til å gå inn på andre styringsprinsipper enn de som gjelder. Heldigvis for selskapet, og også for staten, så hadde styrelederen, LO-sjefen og statsministeren som våpendragere og som beskyttere av de retningslinjer for eierskapsstyring som Stortinget har trukket opp. Og det spørsmålet man da stiller seg i neste runde er jo, har noe tilsvarende skjedd, eller kan noe tilsvarende skje i andre tilfeller? Og det er den typen eierskapsstyring man ikke kan ha. Nå forstår jeg på statsråden at heller ikke han kanskje synes dette var 100%, men det går mer på detaljer i dette. Jeg tror at den usikkerhet som er skapt i denne saken kan komme til å bli prege forvaltningen fremover. Det vil prege den ageringen som styrerepresentanter gjør i statens selskaper, og nettopp derfor er det viktig at vi har tatt opp saken her, og jeg mener også at den kan få en fortsettelse hvor man går inn på prinsippene i dette og får fastslått for omverdenen at det som til nå har vært gjeldende, også fortsatt skal være gjeldende, uansett hvordan man håndterer det. Neste taler er representanten Alf Egil Holmelid, deretter representanten Irene Lange Nordahl. Holmelid, vær så god. President, jeg vil takke statsråden for en grundig og nøktern gjennomgang av denne saken. Den har ryddet vekk grunnlaget for spekulasjoner om hva som har skjedd. Den har også vist at næringsministeren har håndtert denne saken med basis i de prinsipper som gjelder for statlig eierskap. For et halvt år siden behandlet vi stortingsmeldingen om statlig eierskap, og det var bred semje i Stortinget om hovedtrekket i meldingen. Et sentralt element i meldingen er prinsipp om et aktivt statlig eierskap. Det er omtalt mange steder i meldingen, og vi finner blant annet følgende sitat. Rammen omkring eierstyring er ikke til hinder for at staten som andre aksjonærer i møte tar opp forhold som selskapet bør vurdere i tilknytning til sin virksomhet og utvikling. De synspunktene som staten gir uttrykk for i slike møter er å betrakte som innspill til selskapsadministrasjon og styre. Det er nettopp dette næringsministeren han har gjort. Han har gitt uttrykk for synspunkt overfor styret, samtidig som han har sagt at det ikke er noen instruksjon. SV er opptatt av at vi skal ha et aktivt statlig eierskap. Vi som disponerer fellesskapet sine ressurser har et stort ansvar for å følge med på at disse ressursene blir forvaltet på en god måte. Derfor ser SV positivt på at regjeringen utøver et aktivt eierskap innenfor de rammene som gjelder. Vi oppfatter at det er det ministeren har gjort i denne saken. SV og de andre regjeringspartiene er opptatt av nasjonal forankring av nøkkelbedrifter. Det går fram av eierskapsmeldingen som fikk bred støtte i Stortinget. Ønsket om nasjonal forankring gjelder ikke minst mediebedrifter som TV2. Mediebedrifter har et formål utover det kommersielle. De er viktige for den demokratiske samtalen i det offentlige rom og for formidling av vår kultur. Det er naturlig at slike synspunkt blir formidlet til ledelsen i Telenor, slik at de kan vurdere om disse omsynene kan forenes med de forretningsmessige interessene til selskapet. Regjeringen blir ofte kritisert for å være for lite aktiv som eier. Sist skjedde det for noen dager siden da Riksrevisjonen, som er Stortingets eget organ, la frem sin innstilling. Her ble regjeringen kritisert for at den har utført for passivt eierskap. Det viser hvor viktig det er å følge opp eierskapsmeldingen sine prinsipp om et aktivt eierskap. Som flere har vært inne på før her i dag, så behandlet Kontroll- og konstitusjonskomiteen i 2009 forholdet mellom Aker og Aker Solution. Da uttalte en samlet komité følgende.
Komiteen vil videre understreke nødvendigheten av at staten som eier, på lik linje med andre industrielle eiere, deltar aktivt og tydelig med klare, velbegrunnede og selvstendige standpunkt knyttet til større strategiske industrielle disposisjoner i selskapet. Sal av TV 2 er etter vår vurdering en større strategisk disposisjon. En samlet storting har sagt ifra om at regjeringen skal delta aktivt og tydelig i slike saker, altså i større strategiske disposisjoner. Aktivt eierskap er en bærebjelke i eierskapspolitikken til SV og til den rødgrønne regjeringen, slik det går fram i eierskapsmeldingen. Gjennomgangen her i dag viser at næringsministeren har følt opp disse prinsipper i arbeidet og i kommunikasjonen med Telenor. Neste taler er representanten Irene Lange Nordahl, deretter representanten Rigmor Andersen Eide. Lange Nordahl, vær så god. President, jeg vil starte med å takke statsråden for redegjørelsen, der han på en god og grundig måte redegjør for både statens eierskapspolitikk og dialogen departementet hadde med Telenor. Her fremhever statsråden viktigheten av at staten forvalter sitt eierskap på en profesjonell måte, av hensyn til statens investeringer, selskapene og medaksjonærer. Senterpartiet er enig i at staten skal utøve et aktivt eierskap, og dette ble også slått fast under behandling av eierskapsmeldingen i fjor. I eierskapsmeldingen kapittel 3-4, som omhandler kontakten med selskapene, og som Stortinget har sluttet seg til, så står det, citat, «Rammen omkring eierstyring er ikke til hinder for at staten som andre aksjonærer i møter tar opp forhold som selskapene bør vurdere i tilknytning til sin virksomhet og utvikling. De synspunkter som staten gir uttrykk for i slike møter er å betrakte som innspill til selskapets administrasjon og styre. Det er styret som har ansvar for å forvalte selskapet til beste for alle aksjonærene om å foreta de konkrete avveininger og beslutninger. I tråd med eierskapsmeldingen mener jeg derfor det er naturlig at det regelmessige kontaktmøter med selskapets ledelse, som er en sentral del av oppfølgingen av det statlige eierskapet. Fra Senterpartiets side mener vi at statsråd Giske her har gjort jobben sin. Han både kan og skal gjøre sitt syn klart for selskapet, noe som også er gjort. Det er også slik at det er Stortinget som definerer rammen for eierskapspolitikken, og regjeringen som utøver eierskapspolitikken innenfor disse rammen. Statsråd Giske har opptrådt innenfor de rammen Stortinget har vedtatt. Hvem som eier norske medier er et spørsmål som opptar den rødgrønne regjeringen, president. Samtidig har statsråden hele tiden vært svært nøye med å uttrykke at dette er beslutninger som styrene selv må fatte. Generelt så vil jeg fra Senterpartiets side framheve at etter vår oppfatning så er det viktig at staten skal være en aktiv eier i viktige norske selskaper. Gjennom eierskapet skal staten bidra til god og stabil utvikling av næringslivet i landet. Staten forvalter store verdier på vegne av samfunnet, og det medfører ansvar for å utøve eierskapet på en best mulig måte. I Stortingsmelding 13 om et aktivt eierskap, som ble vedtatt i Stortinget i fjor, fremgår forventning og krav til de selskapene staten eier, enten helt eller delvis. Dette er en god modell, og denne modellen er valgt for å kommunisere hva Stortinget legger vekt på overfor regjeringen, som er den som reelt sett utøver eierskapet. De rødgrønne partiene mener at det statlige eierskapet er viktig i et større næringspolitisk perspektiv, ved at et betydelig statlig eierskap bidrar til utviklingen av et konkurransekraftig og bærekraftig norsk næringsliv. Dette knytter seg både til at det er viktig å sikre nasjonal forankring av viktige nøkkelbedrifter, og til at de statlige selskapene er store og viktige aktører innenfor forskning, innovasjon og kompetanseutvikling, og dermed bidrar til å drive teknologiutviklingen framover. President, det er slik at regjeringen og Stortinget som definerer eierskapspolitikken. Statsråd Giske har i saker som han har redegjort for i dag opptrådt innenfor statens rammer og prinsipper for den statlige eierskapspolitikken. Jeg vil takke statsråden for å ha avholdt en god og ryddig redegjørelse både om statens eierskapspolitikk og dialogen departementet hadde med Telenor. Da neste taler representanten Rigmor Andersen Eide, deretter representanten Borghild Tenden. Andersen Eide, vær så god.
President, KrF ønsker et aktivt og profesjonelt statlig eierskap. Uten aktivt eierskap har det ingen hensikt å ha staten som eier. Og uten profesjonalitet har ikke statlig eierskap legitimitet. Problemet med regjeringens eierskapsutøvelse er som regel at den er passiv. I denne saken har regjeringen vært aktiv, men uprofesjonell i prosessen. Det er helt naturlig for en eier å ha meninger om viktige strategiske veivalg og aktivt arbeide for sitt syn. Problemet her er at regjeringen ikke har vært enig med seg selv. Statsministeren har meint én ting, næringsministeren en annen. Statsministeren har snakket direkte med Telenor uten å gå via næringsministeren, og næringsministeren har ønsket å påvirke, men blir oppfattet som truende. I sum har dette skapt usikkerhet om salget av vår fremste kommersielle TV-kanal. Det har skapt uklarhet om statens eierskap i Telenor, et selskap med en markedsverdi på over 150 milliarder kroner. Denne uryddigheten er alvorlig. Ansvaret må deles av næringsministeren og statsministeren. Denne saken viser med all tydelighet at regjeringens eierskapspolitikk ikke er konsekvent. Den aktiviteten næringsministeren har lagt for dagen i denne saken er påfallende sammenlignet med den passiviteten han normalt utviser. Dette illustreres godt i gårsdagens utgave av Dagens Næringsliv. Her vises det til at statsråden har vært passiv hver gang Kristelig Folkeparti har bedt han gripe inn, enten for å trekke Statoil ut av klimaskadelig oljesand, eller forhindre at Telenor, sammen med russiske Altimo, etablerte et felles selskap i skatteparadiset Bermuda. I oljesandsaken sa statsråden at, citat, «Det er i strid med god eierskapsforvaltning å gå inn i en slik sak», citat slutt. Han fortsatte, citat, «Vi mener det er et forretningsmessig spørsmål. Vi kommer til å få ganske uoversiktlige og uoverstigelige utfordringer hvis vi skal gå inn i den type ganske detaljerte investeringsstrategier», citat slutt. Regjeringen ønsker heller ikke å forhindre at Telenor etablerte et selskap i skatteparadiset Bermuda. Jeg tillater meg igjen å sitere statsråden, citat. «Jeg må i forvaltningen av statens aksje i store aksjeselskaper med internasjonal virksomhet legge til grunn at den forretningsmessige forvaltningen av selskapet tilligger selskapets styre og ledelse», citat slutt. De siste dagene, president, har med andre ord bekreftet følgende. Punkt 1. Regjeringen har en uforutsigbar og til tide uryddig eierskapspolitikk som veksler mellom et overveiende passivt og et unntaksvis aktivt eierskap. Punkt 2. Å stanse klimaskadelig oljesandproduksjon eller å hindre etableringen i skatteparadiser er ikke viktig nok for regjeringen til å reagere. President, dette sier mye om regjeringens prioriteringer. Så til slutt, på bakgrunn av det som har kommet fram i denne saken, så ser vi i KrF at det er naturlig å sende redegjørelsen til Kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og neste taler er representanten Borghild Tenden, deretter statsråd Trond Giske. Tenden, vær så god. Takk, president. Takk for redegjørelsen og for at statsråden kom så raskt til Stortinget. Og det er bra at han tok en smule selvkritikk på kommunikasjonsformen. For jeg er ikke et øyeblikk i tvil om at statsråden har et ekte engasjement for å beholde 50% av eierskapet til TV 2 i Norge. Og i motsetning til sin forgjenger har han fornuft nok til å ikke ukritisk stille statlige penger til disposisjon når noe truer små flagget ut. Hvilket eierskap som er best for TV 2 er i midlertid i beste fall en sidediskusjon i forbindelse med statsrådens redegjørelse i dag, noe jeg skal komme tilbake til i slutten av dette innlegget. Det som er problematisk i denne saken er at statsråden har opptratt som en privatpraktiserende eier i Telenor på vegne av det norske folk,
Han opptrer åpenbart ikke på vegne av regjeringen, som gjentatte ganger både muntlig og per SMS har vært krystallklare på at regjeringen overlater beslutningen av salg av TV 2 via A-pressen til Telenors styre. Slik skal også eierskapsforvaltning av Telenor være, ut fra de vedtak og prinsipper som Stortinget har fastsatt. Så dette statsråden for å ha noen meninger om salget? Selvfølgelig ikke. Men det hadde jo åpenbart vært en fordel om statsråden fremførte regjeringens syn og ikke sitt eget høyst private, og at han fremførte sitt syn i andre former og ikke via skjulte trusler og tekstmeldinger med innhold som i beste fall var villedende. Det andre som er problematisk er den inkonsekvente politikken som føres. Jeg skal ikke gjenta forrige taler om oljesandsprosjektet og Bermuda. Det blir grunnig nok redegjort i forrige innlegg. Men statsråden og de rødgrønne politikerne mener det er riktig å gripe inn og fortelle Telenor for å forhindre salg av TV 2 via A-pressen. Det merkelige er også at presset utøves mot Telenor, som er et selskap med en rekke minoritetseiere, som statsråden må ta hensyn til, og ikke den andre hovedeieren i A-pressen, LO, som statsråden både har formelle og uformelle møter med stadig vekk, og jo, som fungerer utmerket, og er selve grunnlaget for den nordiske modellen som vi stadig hører her i denne salen. President, denne saken viser at den rødgrønne eierskapspolitikken ikke er bygget på prinsipper eller politisk overbevisning, men mer på tilfeldigheter og private preferanser. Dette skaper usikkerhet hos private minoritetsaksjonærer som vurderer å investere i Telenor og andre selskaper hvor staten er en dominerende aktør. Resultatet blir fort at verdien av selskapet blir redusert på grunn av spillspetakkel, omkamp og alt det tøve, som jo ifølge Jens Stoltenberg var hele hovedbegrunnelsen for en flertalsregjering. Dessuten, president, er statsrådens opptreden direkte i motstrid til regjeringens egen eierskapsmelding og Stortingets påfølgende vedtak. Her står det svart på hvitt på side 27, og hadde jeg hatt tid så skulle jeg sitert det, men det kan alle lese seg frem til. For det er kanskje det som er det mest alvorlige i denne saken, at statsråden åpenbart har brutt med Stortingets retningslinje for eierskapsstyring. President, til slutt til selve eierskapet i TV 2. Det er åpenbart at det er best for TV 2 og norske borgere at eierskapet i TV 2 er 50. Er det åpenbart at det beste for TV 2 og norske borgere at eierskapet i TV 2 er 50% dansk, eller om det er 100% dansk? For Venstre er dette en rimelig irrelevant problemstilling. Egmont burde vært en drømmeeier, sett med rødgrønne øyne. Det er et selskap med en stolt historie, men et svært godt økonomisk fundament, preget av nøkternhet og langsiktighet, og et selskap som bruker flere titalls millioner kroner til veiledig virksomhet, spesielt rettet mot vanskeligstilte barn og unge. President, salget av TV 2 til Egmont er etter Venstres syn et av de minst kontroversielle selskapstransaksjonene som har funnet sted den senere tid. Det er derfor underlig at deler av regjeringen og stortingsflertallet har gjort nettopp dette til en sak, og dermed torpedert troverdigheten når det gjelder utøvelse av det statlige eierskapet. Så på lik linje med Kristelig Folkeparti så støtter Venstre forslaget om å sende denne saken videre til kontrollkomiteen. Takk, president. Da er siste inntegnet taler, statsråd Trond Giske. President, for det første synes jeg runden har vært avklarende i forhold til at prinsippene for statlig eierskap gir anledning til å ta opp saker i en eierdialog med selskapene. Her er det, og det får vi innrømme, ulike syn mellom partiene. Noen mener at man skal holde seg til generalforsamlingen, andre mener at man skal gå svært aktivt til verks i den eierdialogen. Men særlig Venstre og Kristelig Folkeparti har jo ment at vi skal gå mye lenge. I en debatt 9. juni 2011 sa Dagfinn Høybråten at, citat, «Vi må styre Statoil mer. Jeg vet det er kontroversielt at vi har en lang tradisjon på at man ikke blander seg inn i forretningsmessige beslutninger, men jeg mener vi er nødt til å se på dette en gang til.» Borghild Tenden sa i debatt 18. februar 2010
at når det norske folk gjennom den norske stat sitter som eier en bedrift, ja, da må vi også ta ansvar for at driften i selskapet er samstemt med vår egen samvittighet, og vi må også ta stilling til hvilken type virksomhet vi synes er akseptabel ut fra et samfunnsansvarsperspektiv. President, så langt går ikke vi. Og i spørsmålet om oljesand så svarte jeg til Stortinget at vi kom til å få ganske uoversiktlige og uoverstigelige utfordringer hvis vi skal gå inn på den type ganske detaljerte investeringsstrategier, og at det finnes andre områder hvor CO2-utslipp er store, og man kan stille spørsmål ved om det er riktig eller galt å gå inn. President, det illustrerer bare at det ikke om det er riktig å gå inn som er spørsmålet og diskutere saker med selskapene, men det er hvor store de er, hvor detaljerte de er, og hvor viktige de er. Og jeg føler også, president, at det er godt etablert at nasjonalt eierskap er et legitimt mål. Det er en sak som det er viktig å ha en dialog med selskapene, og at TV2-salg er en legitim sak å ta opp med Telenor. Og jeg reagerer litt på dette privatpraktiserende. Dette er altså etablerte standpunkt i Stortinget, som man har sluttet seg til i ulike sammenhenger, og spesifikt i kringkastingsmeldingen altså, hvor det ble uttrykt et eget mål om at det er viktig med nasjonalt eierskap. TV 2 var det eneste store kringkastingsselskapet som var norsk eid. Så hvis ikke det målet gjaldt TV 2, så vet jeg ikke helt hvem det da gjaldt. Nå er det ingen av de store TV-kanalene som er norsk eid. Det målet er ikke oppfylt, så det er ikke noe privatpraktiserende. Dette er et uttrykk for Stortingets politikk i de dokument som er relevant. Så, president, har jeg jo også i min innledning sagt at dialogen ikke har vært god nok. Og det er helt sikkert også mitt ansvar. Det får vi lære av og gå videre på, og jeg er sikker på at vi skal bygge et godt og tillitsfullt samarbeid med Telenor. Jeg har også sagt at denne omtalte SMS-en er upresis. Det er ikke mye å få gjort med det, president, men det er den. Samtidig så står det veldig klart i samme SMS at vi ikke skal instruere, og at jeg ønsker å orientere videre. Jeg synes det er så oppklarende som jeg kan få gjort det, president. Det er det som er virkeligheten, og det kunne vært bedre. Det tar jeg også selvkritikk for, men ja. Det er det å si om det. Så det er spørsmålet om utilbørlig press. Jeg har inntrykk av at en av argumentene jeg ser også i pressen som for opposisjonen av denne, det utilbørlige presset er omfanget av kontakten mellom departementet og Telenor. Nå har jeg prøvd å redegjøre for de hovedelementene i den kontakten. Jeg snakket altså med styreleder i Telenor en gang i romhjula. Prøvde å få tak i noen flere ganger, men det var ikke noen samtaler med materielt innhold i å snakke om TV 2. En samtale, så hadde min departementsråd en kontakt uten at det var noen materielt diskusjon om TV 2-salget. Det er mulig at det er mye, president, men jeg føler at det å ha en tett dialog, også om prosess, og vite hva som skjer, også for å kunne orientere om saken, det er en legitim oppgave for en eierminister. Og det er altså sånn at det statsministeren og jeg begge er helt enige om, og som jeg kommuniserer til selskapet, det er at dette er selskapets ansvar, det er styret som beslutter, men vi kan komme med våre begrunnelser, sånn som jeg har gjort som eierminister. Så får vi lære av dialogen, bygge tillit og kontakt med Telenor på et godt vis, senke skuldrene og prøve å bidra til en litt lavere temperatur og en god eierskapsdialog i tida fremover. Og dermed er debatten om redegjørelsen avsluttet. Etter presidentens vurdering så vil en naturlig videre behandling av saken være at redegjørelsen vedlegges protokollen, altså at den behandles i tråd med forretningsordens paragraf 34a punkt det. Så oppfatter presidenten at representanten Harald T. Nesvik antyder at forslaget om at næringsministerens og næringshandelsministerens redegjørelse sendes kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og i den grad vi da skal oppfatte det som et forslag, så vil det bli tatt opp til votering. Det var ment som et konkret forslag. Da har presidenten registrert at
Kristelig Folkeparti og Venstre har gitt uttrykk for at de støtter forslaget ifra Nesvik, bare så vi nå kommer igjennom en slags stemmeforklaring. Og så har representanten Helga Pedersen bedt om ordet. Pedersen, vær så god. President, jeg vil gjerne få gi en stemmeforklaring til forslaget om oversendelse til kontroll- og konstitusjonskomiteen. På vegne av Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet så vil jeg gi uttrykk for at det er vår klare oppfatning at statsrådens redegjørelse både er oppklarende og fyllestgjørende. Realitetene i saken er grundig gjennomgått. Det som var av uklarheter på forhånd, det er også ryddet opp i gjennom redegjørelsen og statsrådens svar etter debatten. Og næringsministeren har også erkjent at enkelte ting kunne vært håndtert annerledes. Og da mener jeg det åpenbare spørsmålet er, hva i alle dager er det nå som skal kontrolleres? Det er ingen saklig begrunnelse for å bruke Stortingets kontrollfunksjon på denne måten. Jeg ser ingen annen årsak til dette forslaget enn at opposisjonen ønsker å holde saken politisk varm. Og det ønsker selvfølgelig ikke posisjonspartiene å støtte, og derfor ønsker vi at saken vedlegges protokollen. Representanten Erna Solberg har bedt om ordet til stemmeforklaring. Solberg, vær så god. President, vi har hørt en redegjørelse hvor statsråden har klippet deler av innstillinger med sitater. Det er ikke en oppklarende redegjørelse, det er en bortforklarende redegjørelse. Derfor mener vi at det er nødvendig at Stortinget på bakgrunn av den redegjørelsen rydder på ny prinsippene for eierstyring og kontrollerer at man ikke nå lager ny politikk basert på en redegjørelse og 5 minutter svar her, men tvert imot går grundig igjennom at det som er Stortingets instruks om eierstyring faktisk følges. Og det betyr at vi trenger en komitébehandling av det. Derfor vil Høyre støtte forslaget fra FRP om at det oversendes kontroll- og konstitusjonskomiteen. Ja, dermed skulle vi ha avklart alle partiers preferanse i forhold til den kommende avstemning. Og så vidt jeg kan se, så mener også innpiskerne at vi har klart å gå til votering. Det voteres da alternativt mellom presidentens forslag om at redegjørelsen vedlegges protokollen og forslaget fra Nesvik om at redegjørelsen sendes kontroll- og konstitusjonskomiteen. De som stemmer for presidentens forslag, de bruker forknapp og sitter. De som stemmer for Nesvik forslag, bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For presidentens forslag stemte 60, for Nesviks forslag stemte 50. Dermed vedlegges redegjørelsen protokollen. Vi har ellers kommet til slutten av dagens kart og er klart å gå til votering i alle saker. Men faktum er at vi har hatt i dag interpellasjoner, så det foreligger ikke noe voteringstema. Sak 5 er referat, det foreligger heller ikke noe referat. Og dermed spør presidenten ønsker noen ordet før møtet heves, og det gjør ingen om ordet.